Ja, da vi i Dortmund da. Det deilig, jeg har fått med drakt og greier. Det ikke fint? Da vi et par minutter senere enn planlagt, og det jo alltid sånn at det skal være litt trøbbel I siste litt da. Det alltid sånn det skal være litt trøbbel, og på dette fantastiske anlegget med så mye mennesker, så ja, det ikke rart at ting går litt tregt. I alle fall, hjertelig velkommen til vår direktesending her fra supporterbutikken på utsiden av Signal Iduna Park, eller Vestfoldstadion, eller hva man skal kalle det. Supporterbutikken her, Tom Arne, du har vært og handlet, du. Ja, brukt 40 euro, ja. Men jeg synes at det passende når du på en sånn begivenhet som de altså får med seg en souvenir hjem som ikke bare kan henge på veggen, som du kan bruke på trening. Når jeg briljerer på Oldboys-laget til Borg, så det veldig ordentlig, enten har sheriff-drakt eller Borussia Dortmund-drakt. Gult og svart det I alle fall. Gult og svart det. Jeg supporter butikken, som sagt, den på størrelse med Skagerrak Arena, bare supporter butikken. Det noe, når du spurte hvor mange mennesker tok inn her, og svaret var 1000 mennesker inn I en butikk, så skjønner man jo omfanget av det. Dette fotballsupporters IKEA bortimot, altså sånn formatmessig. Så. Men vi blir jo litt overveldet av formatet på ting her. Ja, bare katalogen ved vareutvalget I denne butikken på 200 sider. Så jeg vet ikke ådrene som det kort websider, kanskje. Vi skal holde det gående her fra Dortmund I 2 timer. Vi stenger av en time før kampstart, sånn at vi kan få pakka ned og komme til oss inn på stadion som rett bak oss her. Du kunne nesten fått vist dere det, men stadion like ved her. Og, vi heldige med vær I dag, Anise. Her bøtter det ned litt sånn som vi egentlig vant til hjemme. Men der vi skal sitte her trygt, vår fotograf Øyvind Moen. Skal, altså trygt tørt mener jeg, der vår fotograf skal stå, der det nok vått. Så, nei da, det blir regn og atter regn, men for kampens del så jeg ikke så sikker på om det noe ulempe for Odd. Snakket litt med noen som var ute på grassmatta her I går, I hvert fall som hadde snakket med noen som hadde vært ute, og sa at der gikk ballen temmelig kvikt. Det går vel ikke noe treigere av at det regner I dag? Det gjør ikke det, og så liker Odd å spille rask fotball. Men det klart, nå møter Odd et lag som sannsynligvis liker det samme, og som behersker det atskillig bedre også. Så fordel, ulempe, jeg vet ikke, men jeg tenker at det må være vanskeligere, det må være bedre for Odd at det vanskeligere forhold for Dortmund. Vi skal sende massevis av innslag som vi har laget her I Dortmund, og vi skal få også gjester I studio, og så skal vi selvfølgelig snakke masse om kampen som begynner 20.30, lokal tid. Det den samme tida som hjemme I Norge. Tom Arne, skal vi begynne å snakke litt om laget allerede, kanskje? Ja, nå vet jeg ikke veldig mye, men vi sikre kilder, så har jeg fått greie på at Rafik Sekhnini starter. Og det spennende, men det heller ikke noe overraskende, fordi at han veldig sugen selv, og jeg ganske så sikker på at Fagmo har lyst til å vise han en gang til. Altså vise fram Sekhnini? Vise fram Sekhnini, ja. Han kapabel til å dra både 1 og 2. Jeg vet ikke om Castro spiller denne gangen, som han løper fra 3 ganger den første omgangen I første kampen. Det blir spennende. Han var jo like tøff, han fikk også si det til oss I verden at jeg gjør dette igjen, så jeg gleder meg veldig. Løper fra Castro altså. Castro vel av det vi har sett av hva tyske medier har meldt I dag, så ser du at nettopp han starter, men det kan bli litt andre endringer på det Dortmund-laget, sammenlignet med det som gikk på banen I Skien. Ja, vi leste jo Dortmund til Zeitung til I dag, og der gikk, var Mkhitaryan ute av startoppstillingen, det godt nytt, men når man ser at Marco Reus inne, så vet jeg ikke om det like godt nytt. Kampel også som startet vel også muligens ute, men de har jo greie folk å sette inn Dortmund. De har det også, jo selvfølgelig ikke laget bekreftet enda, så det kan jo bli endringer der også frem til 75 minutter før avspark. Ja, Odd-laget utover Sekhnini, hva vet du om det? Nei, vi vet egentlig svært lite annet enn det vi tror, og vi tror at Odd stiller det sterkeste laget de kan. Og da har du Ruud Eriksen, Steffen Hagen og Thomas Grøgaard bak,
så har du Jone, og så har du Fredrik Holdrup Jensen, og så har du Fredrik Nordkvelde på midtbanen. Og fremme så blir det Rafik. Ja, Olsen ganske sikker. Ole Jørgen vil jeg tippe på den andre siden. Han spilte vel bare 28 minutter I den første kampen, og har blitt spart litt I det siste. Så han pratet jeg med I går, og han var veldig sugen på spill. Og så det jo, etter treningen I går, så vi Jonas Amels med en ispose rundt låret sitt, og jeg har fått noen nysser om at det ikke helt sikkert at Jonas starter denne kampen, og jeg helt sikker på han vil. Det noe han vil, så det, men... Spørsmålet for lov, rett og slett. Spørsmålet for lov, det en kamp til søndag. Vinner Odd mot Stabæk, så man plutselig nesten inn I en sølvkamp igjen, altså, så det... Da Geir Fagmo vi ut I Europa neste år, og det muligheten å gå videre her på en måte så minimal at, at det all in på serien nå. Ja, og det sa jo også Jonas Amundsen til oss etter treningen I går, at han selvfølgelig, alle vil spille den kampen der, men det handler jo egentlig om hvordan, hvordan kroppen og det et tøft program. Sammen med Lars Christian Eriksen. Dette en opplevelse som jeg ikke vil være foruten, sier jo han, men... Han sleit litt med pilarene sine og var veldig spent på hvordan de var, men jeg tror nok han spiller. Pilarer, var det? Det bein. Akkurat det, ja, riktig. Og Borgestad, så heter det pilarer. Ja. Da ser jeg at vi har fått opp litt grafikk her også. Det var litt mye sånn last minute jobbing her. Skal jeg bare si til produsenten vår at det bare en T I direkte, så den kan du vel sikkert rette tommel opp der. Men send oss gjerne meldinger på Twitter, bruk emneknag Vorden fotball, send oss meldinger, spørsmål, bilder, hva det måtte være, så skal vi ta det med i sendingen. Det vi I alle fall også kan si at det voldsom interesse rundt den kampen her, både her og de som kommer I sort og hvitt. Her nede jo, det jo helt vilt. Dette en fotballby. Det har I alle fall blitt en enorm fotballby. Og alle billettene blir nok solgt ut. Men jeg må si det jo like imponerende å høre om Oddsupport som setter seg I en buss I går ettermiddag, tar ferien etter Hirtshals, kommer ned der på kvelden og kjører inn til Dortmund 8-9 til morgen I dag, ser på kampen her, og så setter seg rett I bussen og drar tilbake igjen. Det Det varmer et fotballhjerte. Det 1800 kilometer som de da kjører buss. Det ganske bøst. De dro I går ettermiddag og kom hit klokka 9, og vi traff noen ned på torvet. De var lei av buss, men de var ikke trøtte. De gledet seg til kamp. Det skal jo noe til å ikke glede seg til noen sånn kamp. Ja, vi var jo inne på stadionet og kikket her I går, og det... Ja. Ja, vi har jo kjørt like langt. En dieselbil og en elbil, så vi vet jo hvordan det men vi har ikke kjørt buss. Og så kommer det antagelig I sendingen her etter hvert en kar som jobber I Vorden som heter Eirik Haugen. Han har kjørt motorsykkel, så det skal bli interessant å, yeah. å snakke med han om hvordan det var. Jeg lurer på hvor fort det har gått fra Hamburg og helt fra han, for I dette været så sier seg selv at man må være ytterst forsiktig med motorsykkel. Det har vært ganske griste vær I dag og har vært meldt fryktelig ille. Det regner ganske tett nå. Så motorsykkel jo liksom ikke tingen. Nei, men vi snakket med Karl, så synes det veldig gøy å gå fra Skien til Oslo for å se kreppfinalen her også. Da, så. Hver sin lyst. Da lurer jeg på om vi skal sette I gang et innslag, ja, hvis vi klare til det. Vi var og snakket med opptrener Dag Eilev Fagemo etter treningen I går, så vi kan se på hva Dag Eilev hadde å si. Dag Eilev Fagemo, hvordan var det for deg som trener å komme ut på en så mektig stadion? Ja, det var ikke så spesielt I dag. Jeg har vært besøkt noen arenaer, ja, sånn som du har gjort, men den fantastisk flott. Og så tror jeg ikke det går an å forestille seg hvordan det blir I morgen, når den fullsatt. Da kommer nok grøsningene. Skal ting, jeg la merke til deg etter kampen I Skien, hvor alle fløy jublet, men du var sur og irritert. Jeg grunnet for at du var sur og irritert for at du ikke vant kampen. Ja, det klart når du leder 3-0. Det greit at det Borussia Dortmund, men 3-0 jo unik ledelse på hjemmebane mot et av Europas beste lag. Han har rotet på det til 4-3, det greit 3-2, kan jeg forstå for et par av målene var så høy kvalitet over, at det ingen norske lag som hadde hengt med. Men et par av målene burde vi unngått da, og da hadde vi vinnet, ja, det hadde jo vært et eventyr, selv om kampen I seg selv var fantastisk. Har du bestemt deg for laget? Vi jobber med det nå, for nå begynner vi, nå har vi trent nå, og så vet vi da mer nå når vi kommer tilbake på hotellet. Hvem som har reaksjoner, hvem som for slitne I muskulatur, eller som kan få skade å spille I morgen, og vi kommer ikke til å ta noen sjanser, men samtidig vil vi stille så toppa lag som mulig. Den siste uken så har det vært mye rundt unggutten Rafisek Nini. Påvirker dette ham, tror du? Nei, nå har han fått roa seg ned et par dager, så det kan hende. Men det en læring.
Skal han spille I større klubber enn Odd, og ikke minst etablere seg I tippeligaen, så må man forvente at det et medietrykk og at det mas, hvis du kan bruke det året rundt en spiller. Det sånn det Det gamet, og hva skulle gjort uten media og publikum? Da kunne vi jo lagt det. Vi gleder oss jo til å spille foran et steinhakkansgærent publikum her I morgen. Så det må han lære. Det altså da vil jeg helt til slutt spørre om hvilke lag ønsker du å få I gruppespillet? Nei, da håper jeg på hørte, kjapp og nei, skal vi se gruppespillet, det har jeg ikke tenkt noe på. Kommer vi dit så skal jeg først og fremst telle penger, og så tar jeg de lagene som kommer. Det tror jeg Holmberg Andersen også. Ja, jeg tenkte det. Lykke til. Takk. Ja. Gruppespillet, ja. Hvem kunne du tenke deg å møte gruppespillet, Nisse? Alle andre unntatt Liverpool. Jeg kommer ikke til å gå på en kamp for å spille mot Liverpool. Ever. Ja, hvis du må jobbe. Ja, da jeg ferie. Ja. Okay. han sjef. Da blir det Liverpool-kamp med meg. Vi var en tur I byen og kikket både I går og tidligere I dag, for så vidt. Masse folk I sort og hvitt. Hvor mange kommer? I hvert fall 400. Det bare supportere som ja, det var 90 da på buss som dro I går ettermiddag, og så det anslagsvis cirka 300 supportere som har dratt utenom. I tillegg så det helt sikkert enda flere oddere som kommer, og så det opplevde jeg som var I Moldova, at det bare dyttet inn, kom odd-supportere stadig vekk, reiser på egen hånd. Så jeg tror det blir... bra med Odd folk her I dag. God stemning I byen, må vi kunne si. Det var det, og vi kikket litt når vi var ute og spiste I går kveld også. Men det var jo bare Odd I byen. Altså, Oddland hadde inntatt det som var sentrum her, og ferdig med det, men så det klart det var en helt vanlig onsdag for arbeidende tyskere, så det kanskje ikke så unnaturlig. Odd-sangene, de jalla over torvet I byen her. Ja, litt som I dag, hvor man også sang «Hvorfor det så stille over der?» Så klart, det greit å ta den her I sentrum, for jeg tror det blir tungt med den her senere I dag. Ja, det jeg helt sikkert. Det plass til 81.000 mennesker drøyt på en normal bonusliga-kamp, men ikke I dag. Nei, da det 65, fordi at de har da satt inn seter ja, I ståsvingen. Ståsvingen for øvrig like stor som Ullevål, vel? Dobbelt, gamle Ullevål I hvert fall. Gamle Ullevål I hvert fall, ja. Cirka dobbelt så stor som stadion I Skien. Ja, det ganske mektig. Det fortsatt mektig, selv om det seter der I dag. Det meldt at det mer eller mindre utsolgt, så et sted mellom 64 og 65 tusen. Så kom jeg inn I medieavdelingen til Dokument her etter stad, og han sa han slo cirka 63 tusen, og det var lagt ut 1500 billetter for sånn... tett opp mot kampen salg, og de forsvinner nok. Å regne med det, med den interessen som her, selvfølgelig så nok det været her med på at kanskje noen tenker seg, men samtidig når det så fotballelsk I byen her, så tror jeg nok folk reiser helt på kamp, selv om det regner. Mm. Vi kan jo ta en titt på hvordan det så ut nede I Dortmund sentrum tidligere I dag. Vi har snakket med noen trofaste oddtilhengere som har vært ute og kjørt buss veldig, veldig lenge. Ta en titt på dette her. Ja, det klippet har vi ikke. det klippet har vi ikke klart. Jo, et øyeblikk, sier produsenten Espen der, så da får vi prate enda litt mer mens han leiter. Kommer vi til å høre Odrane inne på stadion I dag? Ja, hvis de andre stille, så får vi høre de. Ja, nei, men jeg tror at Borussia-fansen vil overdøve de totalt, men innimellom så får vi sikkert høre litt. Vi så da Dortmund var I Skien og hadde med seg 1700, så var det ja, livet. Det var det også, når man har ting å slå på som trommer, så blir det ekstra bråk. Og, ja, som Tom Arne sa, vi kommer nok ikke til å høre det hele tiden, men jeg tror nok ikke at vi får høre Odran, for tysker også må av og til holde munnen og trekke pusten. Ja, det som imponerte meg egentlig mest da vi spilte I Skien, altså... Det tok jo ikke mer enn 16 sekunder før Odd skåret 1-0, og da hevet han nivået seg på Dortmund-fansen. Når 2-0 kom, hevet det seg enda mer, og 3-0 så var de kanskje på sin aller høyeste topp. Så det imponerte meg faktisk også. Da får vi en melding på øret her om at innslaget vårt klart, så da ser vi på hva vi fant I Dortmund sentrum tidligere I dag.
vel framme I Dortmund, men det har vært ganske mange timer på reisefot. Ja, det helt sikkert. Vi startet I går ettermiddag, og så, ja, så var vi framme klokka var 10 da. Masse veiarbeid, ja, forsinkelser. Så, men vi har hatt en veldig bra tur da. Det har vi. Kjempetur. Hatt det gøy. Vi hadde skikkelig gøy på ferie. Og vi håper også at det skal bli gøy hjem. For dere kom hit ned til Dortmund, satte dere på Markstadt og koset dere og venter nå på kampen. Hvordan ser du på den? Nei, vi har vel egentlig ikke noen forventninger til kampen. Annet enn at vi skal være med og se, og vi skal heie, og vi kommer til å kose oss. Hvor mange supportere har vært med på busstur fra Skien? 95. 95 stykker har vært med. De trøtte nå, sannsynligvis. Ble det noe søvn på bussen? Nei, det var svært lite. Mange av de ligger og sover nå, det vet jeg, men vår harde kjerne, vi holder liv ennå. Etter kampen, når avreise hjem til Norge? Det direkte etter kamp, så vi får en lang hjemtur, men sånn det å kjøre buss. Det bare fordi hardast da, de har det, ikke det? Ja, stort sett så det det, vet du. Men det vi har med stadig nye fjes på turene, men det også veldig mange gamle med da, på den turen her sånn. Så et spørsmål, det noe liv I disse ådrene nå? Kan du kanskje klare å fyre de opp, eller? Nå skal vi se hva gutta der bak her sier for noe, hvis vi ser litt rande på de. Da vi på den igjen, og vi har fått med oss en ny kar I studiet her. Velkommen, eller som de sier, herzlich willkommen in Dortmund. Takk for det. Det var litt sånn, nesten litt nervepinnende å gå inn her, for det jo et vanvittig anlegg, og så mye gult og svart. Så tenkte jeg, hvordan kommer de til å reagere på dette? Vorden-logoen eller drakta? Ja, begge deler tror jeg. Men det gikk bra. Jeg tok drosje opp hit, og drosjesjåføren han fortalte meg jo det at det to religioner I denne byen. Sånn. Det de som går I kjerka, og det de som går på stadion. Og denne byen så preget av fotballkamper, men de hyggelige, sånn, så du trenger ikke å frykte noe, de hyggelige og vennlige mot deg. Så langt, så bra. Mm. Bare for å nevne, cirka 100 meter I den retningen der, bak kamera, så ligger det en kolonihage som jeg gikk gjennom I går, akkurat som på både Brekke og Falkum hjemme I Skien, og på alle flaggstengene I kolonihagen så flagget de for Dortmund. Så sånn gjør de det her. Nesten som Hestespagata I Skien, det, og Rådhuset, når det Odd-flaggene kommer opp. Men du har valgt en litt alternativ metode for å komme deg til Dortmund, rett og slett. Jeg har tatt det som en tur, rett og slett. Kjørte I går kveld, tok båten fra Larvik til Hirtshals og kjørte motorsykkel litt I dag. Det var bra, med unntak av de to siste timene, for det jo et vanvittig regnvær. Taxisjåføren påpekte også det, at det var fint I går, blir fint I morgen, regner I kveld. Og det har jeg fått merke av, men på båten I går, det skulle du jo sett, det var også... 100 Odd-supportere med Rune Tribune I spissen, som satt seg foran på restauranten og holdt altså et leven. Ja, de sang og de sang og de sang I to timer I strekk, tror jeg. Og bemanningen på Color Line synes det var helt greit, med unntak at de ikke fikk lov å stå I sofaen, da ble de jaget ned. Ellers så var det helt greit. Så de holdt altså et spektakel og et liv og preget den båten så voldsomt I går. Du tok et bilde av det, vet jeg, som vi skal prøve å få på skjermen her til hvert, men god stemning går det an å si. Veldig god stemning, og de sang, og de var ordentlig hese. Det var jo to busser her, skjønte jeg. Det var partybussen, hvor det var lov å være høylytte. Og så var det, som vi sier, barnehagen, en buss hvor de hadde innestemme, hvor de satt og sove og tok det litt mer med ro, men den bussen med lyd, de ga ordentlig lyd fast altså. Nå var vel Kolla med på å skape liv også, når de hadde sine egne brettilbud til holdsupporterne, hvor de faktisk reklamerte med at de skal sette ting på kjøl.
kilometer motorsykkel? Jo, den fantastisk. Det var, har vært en veldig artig tur på alle måter. Jeg har fått sett mye av Danmark og, og Tyskland. Og så må jeg jo si at jeg legger jo merke til nedover at det var flere NE og NF-biler. Det var tilløp til Oddfarger på autobanen nedover. Men det å komme inn i byen her i dag, det var spesielt. Fordi jeg kom kjørende og møtte jo en rushtrafikk som var helt hinsides. Du snakker om bypakke i Grenland, så det kunne trengt seg en bypakke her også, for her var det rushtrafikk, altså. Men der var det Dortmund-farger. Det har vært så mye Dortmund-farger på vei inn til byen i dag. Og det liksom ingen tvil om at denne byen gjør seg klar. Sånn som han på hotellet sa også, gå eller ta T-banen, fordi at it's a big game going on tonight, sier han. Og det altså Odd da, som kommer. Det en big game for Dortmund-supporterne. Da tror jeg vi har fått strøm på, på kamera igjen også. Så da kan dere se oss. Jeg kanskje får det bare å se med noen. Jeg ser meg, så. Big game, sier Erik. Når vi snakker med folk i byen her, så vi har ikke hørt om Odd nødvendigvis, men vi tar Odd på alvor. Selvfølgelig gjør det det, og spesielt etter den sjokkåpningen hvor det var ikke bare Dortmund som ble sjokket av kampen på Skarlak Arena, det var jo hele fotball-Europa, eller hele fotballverden. Trodde jo ikke sine egne øyne når man så at Dortmund under 3-0 for Odd i Skien. Men det klart det stort. Odd har en 121-årig stolt historie, og det stolt fotballhistorie. Dette høydepunktet på de 121 årene. Det helt vanvittig. Hva tenkte du, Erik, da Odd ledet 3-0 mot Dortmund? Ja, altså, jeg vet nesten ikke. Det var som det gikk ned en rullegardin, tror jeg. Man tenkte at dette her rett og slett ikke mulig. Det noe som... som så hinsides hva man kunne vente på forhånd og, og ingen hadde jo trodd det ingen kunne tro det man kan jo alltid håpe i fotball man har jo alltid det lille håpet om at den lille kan hamle opp en store og så som historie jeg som jo Liverpool-supporter også vi vet jo vi har jo Champions League-finalen for noen år siden som liksom stjerneeksempelet på hvordan fotball kan snu seg men at Odd etter 20 minutter skulle lede over Dortmund det virket som ja, det virket nesten som alle var helt totalt lamslått og ikke trodde sine egne øyne det var en stemning og det var en atmosfære og han taxisjåføren på vei opp her sa det at han var rett og slett i ferd med å bare slå av TV og gå hjem for dette trodde han ikke sine egne øyne og så ble det jo litt annerledes men for en kveld det var Vi var en tur i byen i går vi og snakket med en del tyske supporter, eller tyskere rett og slett, om hva de tenkte da de så første kampen blant annet Vi kan se på det hvis vi har det klart nå Får vi en tommel i været? Det får vi Vær så god Det dagen før dagen her i Dortmund. Vi i sentrum for å høre hva tyskerne tenker om morgendagens kamp. I think we win, but the game will show. Did you watch the first game? Yes. What did you think then? At first 20 minutes I think, oh God, maybe I have to go in bed, but later it was okay. Was Dortmund playing at their at its best in the second half? I think it's too early to say this in this season, but it was a good game in second half. What do you think about the game tomorrow? Gespielt, gut playing. Dortmund gegen Odd. Tomorrow? Oh, I miss. Dortmund is winning, of course. Oh, you think? Yes, of course. Why is that? Dortmund have the better team, has a better trainer, and I think there is no other way. Did you see the first match? Yes. And what did you think about the first half? Shame. Yes, no. I don't know what happened there, but I think it will be better in Dortmund. What if Dortmund loses tomorrow? Nothing, because they don't will lose so high. So they will win, but if not, I hope not with this different. I would say, yeah, Borussia will win the match tomorrow against Odd. Well, and it will be a better match than last week, because the first half was horrible, and I would think, yeah, Dortmund will win much higher than the last match. Maybe I would say they will score 5 or 6 goals, maybe because Marco Reus isn't injured. So yeah, Reus, Aubameyang, Mkhitaryan are at his best,
And yeah, well, I think you're expecting Marco Reus to play this time. Yeah, well, yeah, why not? What do you know about Odd and Cheyenne? Pardon? What do you know about Odd? I do not know anything. But I know there is one striker who played in the Bundesliga before. Ocean, Olivier Ocean is the only one I know about Ott. Nothing special about Ott. Never heard of him. Okay. All right. Thank you very much. You said 4-0? Minimum 4-0, for Odd? Sure. For Odd, I guess? Huh? For Odd? No, for Dortmund. why is that? Why? Because I have very good players and big team. And I'm so sorry, I don't know. Odo? Let's call it Odo? I don't know. Maybe 4-1, 4-2. But Dortmund will get 4 goals for sure. And you have the scarves ready already? Yes, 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 yes. We do have. Very nice one for tomorrow. You sell maybe come some tourists tomorrow or some fan. They buy it. Don't know. Ja, da var vi på den igjen. Det begynner å fylle seg opp her I gult og svart. Tom Arne, du har bidratt til det, du? Det flere enn meg, men det har jo vært ganske lenge. Men nå ser jeg bak meg at det nå ganske bra trøkk på utsiden her, og vi har fortsatt noen timer unna kampstart. Men det tror jeg ganske vanlig ned, at de bruker god tid I fanshoppen og rundt forbi og tar seg en øl eller fire, så... Det var ikke noe overraskende. Nei. Da vi har vært på utsida av stadion her, så har det vært folk her hele tiden for å se på stadion. Og vi kom I snakk I går med noen vietnamesiske turister som var her for å ta bilder av stadion. Interessen streker seg litt utenfor Dortmund også. Ja, det det. For vi er jo utenfor stadion til en av de største klubbene I Europa. Det jo så enkelt. Og reiser man til Liverpool, reiser man til Manchester, reiser man til London eller Barcelona eller Madrid, så de store klubbene der det folk konstant, og dette en slik klubb. Det denne og Bayern München I Tyskland som på det nivået. Vi har snakket med flere av spillerne I går, både før og etter gårsdagens trening. Vi kan se litt nærmere på hva Olivier Ocean hadde å si til oss I går. Sånn etter hvert da, går det an å si. Da har vi klippet klart, så... Ja, Olivier Ocean, vi nå I Dortmund, og dere klar til kamp I morgen. Hvordan formen din? Formen min? Ok, ja. Jeg håper I morgen å spille og bidra på dette kamp. Du sliten I beina, eller du fit for kamp? Ja, jeg fit for kamp, ja. Så som jeg sa før, jeg håper å spille og bidra på dette store kamp for oss. Og vi håper også på en bra resultat. Ja, hva bra resultat for dere? Selvfølgelig å gå videre, men vi spiller mot en stor klubb. Og det kan bli en drøm å gå videre, men det mulig. Sist hjemmekamp så ble det lite håndgemeng mellom deg og Mats Hummels. Hva venter du når du kommer på banen igjen nå? Mats Hummels, han proff I fotballspillet. Han vet akkurat det var fra forrige uke, og dette ferdig. Så dette en ny spill, og vi må være proffi og gjøre vårt beste på dette spillet. God kamp! Takk, takk! Olivier Ocean sier at formen bra, eller ok I hvert fall. Han blir viktig I dag. Han blir veldig viktig for Odd I dag. Og, jeg tror alle fikk med seg den duellen han hadde med Hummels I forkant av scoring til Fredrik Nordkvelde, hvor han rett og slett knuste en verdensmester I duell. Mm. Da ser jeg, her kommer jo folk rett og slett. Kan vi ta med? Øystein Tallakstad, velkommen. Takk, takk. Du på jobb for Radio Grenland rett og slett. I dag skal vi... kommentere fra den største fotballarenaen I Tyskland, så det blir spesielt. Grusom jobb det? Nei, det drømmejobb. Du har vært her før, du? Jeg var her I 2001, ja. På en Europa Cup-finale, faktisk.
Det var litt annerledes. På stadion var mindre. Det var jo før ombyggingen til VM. Så det ble ekstra omganger den gangen. 9 mål. Så spørsmålet om vi får noe lignende siden. Ja, blir det 5-4 og 9 mål, så trenger vi ikke ekstra omganger da? Da går det veien. Så 5-4 to ganger på Vestfallen, det hadde vært noe. Hva tror du om matchen I dag, Øystein? Nei, det vanskelig å tro på noe annet enn at Dortmund vinner. Det alle snakker om og supporter og sånn jo liksom hvor mye vi kan begrense tapet med. Og det jo en spesiell inngang. 1,04 I odds hos bettingselskapene, og Odd må ha 3 mål forsprang for at de favoritt hos bettingselskapene. Så ja, de pleier å være ganske objektive, så hvis vi kommer unna med det, så tror jeg vi skal være fornøyde. Det bedre, tror du vi får se et bedre Dortmund-lag I dag enn vi så forrige torsdag? Banen jo helt annerledes. Banen veldig stor. Den naturgras. I dag blir den ekstra våt. Det kommer til å gå sinnssykt fort. Det hadde ikke vært noe bakdel for Odd, tror jeg, om det hadde blitt litt overvann på matta. Marco Reus starter vel antagelig I dag. Han så vi ikke på forrige torsdag. Han så god at, at vi kommer til å se forskjell? Ja, det noe, men samtidig, hvis det stemmer den lagoppstillingen av Viso I avisa her, så jo også Mkhitaryan ute. Han har også vært veldig god nå, så de veier kanskje opp for hverandre I en sånn kamp. Det litt forskjellige spilletyper selvfølgelig, men Marco Reus, jeg så åpningskampen her, og ja, han jo en av de mest etterlagte fotballspillene I Europa, så han var I hvert fall før han signerte en ny kontrakt. Så det. Men enig med Nils Store, Mkhitaryan, bestemann til Dortmund, synes jeg, I Skien, så... Han ser det ser ut som han løper på luft, altså. ja. Nei, han som Nils Store sier, han veldig god, det Reus også, men en av de spiller garantert. Fra, altså, som fotballtrener, Øystein, så regner man at du opptatt av det sånn fotballfaglige, fotballtekniske her. Hvordan spiller Dortmund? Hva slags fotball spiller Dortmund? Nei, han har jo vært veldig tydelig, Tuchel, at han skal bygge videre på spillestilen til Jürgen Klopp. Begge kom jo fra Mainz, og det jo possession-fotball. Men det også veldig kontringsorientert. Så hvis Odd mister ballen på vei fram, så sier det pang-pang også. Mm. Hurtig I lengderetninga, og det går lynkjapt, og de finner hverandre hele tiden. Ja, og de bytter formasjoner underveis. Det var jo han tok klar på presskonferansen, I hvert fall I Skien, at de må tilegne seg motstanderen og leite etter der det rom å angripe I. Det må de gjøre som de beste lagene I Europa, for det som fungerte forrige kamp ikke nødvendigvis godt nok neste. Hva vil du si om forflytningsevnen til Dortmund-spillene? Ja, den enormt stor, og der har jo Odd virkelig noe å se opp til I dag, for de flytter beina både fort når de har ballen. Det fotballspillere ganske gode til, men ekstremt bra også når de ikke har ballen, og det høye presset jo på en måte varemerket som også Tuchel har tatt over. Hvordan tror du Odd kommer til å møte den kampen her? Jeg tror de kommer til å angripe den selvfølgelig med forutsetningen om at de vet de skal spille mot et Europas beste lag og gjøre det vanskelig for dem. 4-1-4-1. Ankeret tett foran stopperne og ligge på fra 30 meter og inn og prøve å kontre. Snakker vi om å parkere bussen rett og slett? Ja, og det ikke noe flaut å gjøre det her. Det prøver, det mange som gjør det, men det ikke så mange som lykkes. Jeg har ikke sleppt inn mål mot andre enn Odd denne sesongen. Det har sikkert dere vært innom tidligere I dag, men ikke bare en gang, men 3 fra Odd. Da. Og det det eneste de har sleppt inn. Så det blir veldig spennende, men håpet mitt å få se Odd score på Vestfallen. Det må jeg innrømme. Men det ikke sånn at hvis man går ut med en litt defensiv tilnærming til kampen, så kan det fort bli... Da kan, enten så lykkes det, eller så lykkes det ikke I det hele tatt. Det utfordringen å ligge lavt, det å ha minst like høy aggressivitet da som når du står høyt. Det utfordringen som Odd må kjøre på. Og det kan godt hende de skal opp og sjokke dem litt. De har jo kjørt opp 4 mann I presset litt av og til I det siste, og det har jo vært veldig effektivt. Blant annet mot Viking stokka seg jo helt for de, og de klarer å variere. Det ønsker de sikkert, men jeg tror vi kommer til å mest se de lavt. Hvem tror du, eller hvordan tror du, eller hva tror du Daglev Fagermo tenker når han tar ut laget, sånne spillertyper, og inn mot Stabbe-kampen på søndag og hele den biten der? Først og fremst så skal han spille med 11 mann som 100% restituert og friske. Han kommer ikke til å sette på noen som kjenner på et eller annet, det jeg ganske sikker på. Og så ønsker han fart. Så jeg tror både på Rafik Segnini og Ole-Jørgen Halvorsen på kanten I dag. Våre kilde sier at Rafik starter, så det vel kanskje bankers, også fordi de vil kanskje vise den frem litt. Det jo selvfølgelig litt spennende sted nå, å se også for Rafik om han klarer å gjenskape noe av det han har hatt I det siste, når forventningen øker. Hvis han gjør det, tror du det på det nivået at det kan tikke ned et bud på Falken til uka?
Ja, det tror jeg. For det ingen tvil om at han blir fulgt, og han har jo også blitt fulgt. Det ikke noe nytt at han blir fulgt. Han har blitt fulgt også når han har vært på U-landslagskamper. Der sitter det jo, det har du sett mange ganger, der sitter det jo benke fulle med agenter. Som kanskje hadde en sånn liten parentes på, den parentesen borte, og så det uthevet skrift nå. Mm. Da tror jeg vi sier takk til deg, Øystein Tallakta, for at du stakk innom, og du skal inn og kommentere kampen for Radio Grenland, for de som ikke skal se på TV, så det bare å skru på... Det det, vi, Kurt Hella undertegnene, går på nå klokken 19.30, og gleder oss det, så heng på. Mm. Da tror jeg vi skal sette, kjøre på et litt innslag her, et intervju med Steffen Hagen. Det kommer nok etter hvert. Steffen spiller, tror du nok, den historien. Steffen kommer til å spille, og det jeg ganske sikker på. Det vi alle håper på selvfølgelig om han spiller Odd neste år. Det det største spenningen rundt Steffen. I går fikk vi vite at han takket nei til en utlandsklubb. Han ville ikke si hvilken klubb og hvor det var, bare at det var i utlandet. Heldigvis for Odd. Så det spørsmålet om det dukker opp noe annet før vinduet stenger om noen få dager. Det kan det hende det gjør. Men ja, han en midtstopper som trist. Det bare trist hvis han forsvinner fra alt. Sånn det når, direkte, når amatører lager direkte sin TV. Det gule lapper og post-it-lapper. Men vi har løsningen. Eirik Haugen har vært ute. Se her, ja. Se her en mann som jeg har funnet. En tilfeldig, det nydelig. Inni denne supportersappa, så det jo bare sort og gult og sort og gult overalt. Det altså tett bakka, som dere ser bak her. Og så sitter altså en mann blant dette her i de riktige fargene. Nesten. Ja. Sitter med svart da, med det jeg har. Det litt hvitt. Det hvitt her da. Det var hvitt, ja. Ja, riktig logo. Ja, sånn det. Ja. Det blir kjempestort. Ja. Du, hva tenker du om dette her da? Det jo så gedigen at det nesten ikke til å tro. Ja, nei, det... Vi vet vel ikke helt hva vi går til med så mye folk og så mye supporter som elsker laget sitt så stort. Da. Så det blir veldig spennende. Men når du går ut inn her nå, føler du at du blir tatt godt vare på selv om du har feil farge for den? Ja, det føler vi. Vi nede i byen i dag også har vi hatt god dialog med de lokale. De kikker litt rart på oss da, men stort sett så det greit. Hvordan har dere kommet ned? Har dere flytt eller kjørt? Jeg egentlig kommer alene. Jeg kommer fra Stavanger i dag. Ja. Jobber der borte og kom ned til morgenen via Düsseldorf. Så drar jeg hjem i morgen til Torp og Statelle som jeg bor da. Må jeg si navnet ditt da, så vi får med det? Ja, navnet Gaute Wollen. Ja. Skal du hilse hjem eller? Ja, men, er det der borte? Ja. Hallo? Ja. De sitter hjemme. De skulle ha hatt med meg datteren min og sønnen, men de går på skole. Og kona, hun ble hjemme for å jobbe. Men hva tror du i dag om kampen? Har de noe mulighet? Køp er køp og ballen er rund. Det jo ordtak da. Så det skal bli tøft, men vi har ledet 3-0 etter 20 minutter forrige gang. Og vi vet ikke. Du tror at det finnes noen fans fra det andre laget her som faktisk litt engstelige for om de skal klare å finne på noe lignende igjen? Kan være noen, men de har vel troen på laget sitt, vil jeg tro. Så, men, vi krysser fingrene og vet aldri. Er du god til tippa, tør du? Nei, jeg vet ikke. Men vi må jo vinne med 2. Så 3-1 til Odd da. Det er ikke verre enn det. Da blir det flere turer i Europa, så både barn og kone kan være med. Sånn er det. Det god stemning blant alle supporterne nå? Vi satt nede i sentrum, og det jo litt dempet med været da. Men det var godt trykk inn på der jeg var i hvert fall. Så det var sang og høy og skrik, og vi fikk oss litt mat og litt drekke, så det var topp. Det ble sagt i sted at bussen og supporterne skulle forlate sentrum klokka 6. Det vil si at den her har vært øyeblikk, så kanskje det blir litt mer sort og hvitt her snart nå? Det får jeg håpe på. Jeg traff på Rune Tribune her borte, og han skulle bort til bussen og finne noen effekter nå, så det drar seg til her oppå, vil jeg tippe. Rune Tribune skal få slite litt både med tromme og trompet her mot den gule veggen da? Det skal bli tøff for han, men han erfaren da, og vært på mange arrangementer, så vi satser på at det går bra. Vi må i hvert fall si at dette en stor dag for alle som holder med Odd. Det helt sikkert. Så vi får bare krysse fingrene og ha tro på laget vårt. Lykke til da, god kamp. Takk skal du ha. Takk for at du stakk innom oss. Ja, hei. God kamp.
God kamp. Lykke til. Sånn her ute nå. Og det jo et eventyr, det som dere skal rusle gjennom supporterbutikken her. Det altså alt mulig. Kunne du tenke deg kanskje litt småfrekt antrekk hjemme og gå I en liten sånn trang morgenkåpe med de riktige fargene på og Dortmund på? Med et sengesett kunne være fint. Det har vi det her borte. Det undertøy med klubblogo på. Jeg vet ikke om Einar Håndekun og Co. har noe lære. Kanskje vi skulle sagt noe sånt? Det kuleste jeg her altså en kopp som I utgangspunktet helt svart med en liten Dortmund-logo på, og så heller du noe varmt oppi der, og så kommer da de gelbevant fram. Så koppen skifter farge. Jeg tror kanskje Odd har noe lære her. Kanskje vi skal starte en liten butikk hjemme selv? Ja, det nærmeste vi har vel Sputnik-trusene. Skal ikke kjimse av det. Jeg hørte for øvrig at I den supporterbutikken her, på kampdag, så omsetter de for sånn cirka 200 000 euro. Det mye penger også. Vi må jo si også at dere som sitter og følger skjedningen nå kan bruke Twitter ganske aktivt. Vi har brukt, det vel Vardenfotball. Vardenfotball I dag. Mm-hmm. Send gjerne inn kommentarer og spørsmål og tipp resultatet. Det alltid gøy å se hva dere som sitter og ser på mener om dette her. Det kan jo bli en historisk kveld. Uansett så blir det jo det mål på den store arenaen her. Det må det selvfølgelig bli. Vi har snakket med flere av spillerne våre. Steffen Hagen har vi snakket med, men klippet hadde vi ikke. Men vi har snakket med Espen Rudd. Se hva Espen Rudd hadde å si. Espen, hvordan var det å gjennomføre en trening på denne stadion? Det var fantastisk. Enorm stadion, så det blir gledelig å spille der I morgen. Har du på en måte kastet vekk det starstøkt-greiene nå, tror du? Ja, nå har jeg fått en trening her allerede, så jeg håper det, men I morgen så det noen mennesker her også, og jeg hørte at det bra lyd på tribunen, så det blir spennende, så jeg håper vi kan takle det bra. Kommer du til å spille? Det vet jeg ikke enda. Hva tror du om kampen da? Nei, det blir garantert veldig tøff kamp for oss. De kommer helt sikkert ut I 100 og kommer til å presse oss hardt, så ja, vi skal være både heldige og veldig kloke I spillet vårt for å klare å holde unna det trykket de kommer med. Lykke til. Takk. Espen Rudd hadde jo en greie at Espen Rudd, det et av de deiligste målfeiringene jeg har sett når vår eminente Høyrebekk sklir bortover på kneet og det er den etter å ha sendt en kanonkule mål for, ja, hvor langt var det? Var 30 pluss? Det kongen av verden da ja, akkurat I det øyeblikket men da flyr jeg da, altså du svever jo klart, men ser den I etterkant så skal vi kanskje keeper ta han, I hvert fall keeper av det kalibret, men den flakker veldig, og han ser den ikke, for den går kjempefort. Mm. Roman Weidenfeller som står I mål da kommer også til å stå I mål I dag, antagelig. Ja, det har I hvert fall vært skrevet da, av det vi har lest I tyske medier, som vi også har sagt tidligere, at han skal stå alle kantene I Europa-ligaen, så det jo ingen grunn til å tro at han skal bytte det mot Odd. Altså, Dortmund jo ikke nervøs for den kampen der I det hele tatt. De vet at dette her på en helt normal kampdag, og kanskje en litt minusdag også, så de videre. Men de må liksom ned på det. Det må skje nå, altså. Rødt kort på Hummel, så felles teknikken på vei gjennom I begynnelsen. Så. Ja, selvfølgelig, det skal mye til for at det skjer, men det kan skje. Vi nevnte her tidlig I dag at det hadde vært veldig høy stemning på feria nedover hit I går kveld hvor nyhetsredaktør Erik Hauge som har kjørt motorsykkel hit fisket fram telefonen og fanget det hele på en liten videosnutt se på dette Heio! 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 God stemning på Superspeed. Det var god stemning. Det nesten sånn at jeg hadde lyst til å være med båten. Det var litt roligere da vi dro. Ja, men det var folk... Så vi reiste på tirsdag, og da, da var det også folk som skulle ned hit. Så da var folk har reist ned hit, brukt mange dager på reisen hit, rett og slett. Ja, og det vel sånn, det vel ikke alle som... Altså, noen dro ned ganske tidlig for å oppleve Dortmund, som altså, kanskje ikke festet så mye heller, og dro enkeltvis, men det var oldre på den feria, ja. Mm. Vi har snakket med flere spillere som vi har lyst til å vise deg nå. Vi skal snakke med en kar som kan få
tøffet det ganske høyligt på arbeidsplassen I dag. Målmann Sondre Rossbakk som får de gelbe vant bak seg. Det var dette, Sondre Rossbakk hadde dette å si da vi snakket med oss. Det kommer til å stå en gul vegg bak deg I 45 minutter I morgen. Det noe du tenker på I forkant? Det ikke. Det vil nok være litt som går gjennom hodet mitt når jeg går ut til oppvarming. Men det handler om å se seg rundt og ta innover seg de sansinntrykkene man får. Og så når kampen begynner så det bare å legge det fra seg og fokusere på det en skal gjøre ut på det. Hvor mye tysk hadde du på skolen? Ingenting. Jeg valgte det bort. Jeg valgte spansk I stedet. Kanskje en fordel nå, så slipper jeg å skjønne hva de sier. Hvordan stemningen hos dere? Altså, dere viste I første gang at det mulig. Tror dere på det samme I morgen? Dortmund har jo, de har vinnit de seks første kampene. De har skåret 20 og sleppt inn 3, alle de mot Odd. Så det sier jo at det mulig, også for et lag som oss. Så vi må jo bare gå ut og gjøre vårt beste, men så vet vi at utgangspunktet veldig vanskelig. Det meldt kraftig regnvær, det en fordel for dere? Vi jo vant til stueteppet hjemme I Skien, hvor ting går hurtig. Så det ikke nødvendigvis noen baktil, men vi kan jo si det samme om Dortmund selvfølgelig. Så ganske likt sånn, jeg tror ikke det har noe store utslag for noen lagene. Uansett så har du gjort en fantastisk innsats I Europacupen til nå. Dette den største kampen du noen gang har vært med på? Det det. Det litt av en opplevelse å skulle spille her som 19-åring. Også den hjemme I Skien var en fantastisk greie. Å score 3 mål og få en sånn kamp mot Dortmund, det var fantastisk. Så det klart det gir mer smak. Lykke til. Takk. Da vi tilbake vi for nye sjårar, så vi I supporterbutikken til Borussia Dortmund, som ligger rett på utsiden av Signal I Duna Park. Vi står og ser nå utover ja, VIP-parkeringen, og bare VIP-parkeringen på stedet på størrelse med Stevneplassen, så her plass til mange. Og det vi ser også også en kjeller som også VIP-parkering, så det forteller litt om størrelsen på de boksene. Mm. Det mye penger selvfølgelig I denne klubben, det mye penger involvert for Odd også, Tamarne. Hva betyr Europacupen økonomisk for Odd? Ja, Odd vel allerede sikret et overskudd på 10 millioner, og gullgruva Borussia Dortmund, når de trakk de I playoff, så klinga det mynt, rett og slett. Det klart 4,3 millioner I publikumsinntekter, altså bare på billettinntekter hjemme. 1 million TV-avtal og så videre, det Einar Holmlykken sitter og gnir seg I hendene og teller penger, men vinner de her I dag da, vinner 2-0, så det 25 som venter, så det mye I potten. Det som vesentlig å få med seg med det overskuddet Odd drar, det altså, Odd kommer ikke til å gå med 10 millioner I overskudd I år, det helt sikkert, det bekreftet Einar selv til oss I Varden. Det betyr at uten E-cupen så hadde Odd gått I minus, altså så Klubben veldig opptatt av at ikke man skal tro at nå ligger det løse penger på bordet som man bare skal kvitte seg med, for sånn det ikke. Dette penger de må bruke til å forvalte godt slik at man kan møte tøffe tider, for tøffe tider kommer. Det vet alle som har drevet en fotballklubb at det går opp og ned, og det Odd oppe nå, men om noen år så kan det hende godt å ha en reservekapital. Mm. Skal vi nevne også, vi har en sak ute på Varden ennå I dag, og med en kar som ikke har vært så heldig med pengene. Det en meget hyggelig Porsche og en fotballdommer, Finn Morten Sten. Han skulle over og se sitt kjære Derby, ta med seg hele familien og feire 60-slaget. Dessverre så valgte da Sky å flytte den kampen. Og han har brent av 60 000 på den turen, og så blir kampen flyttet. Ja, det hva skal jeg si, hvis man kan bruke ordet tragikomisk I fotball, så jo dette en sak som det. Alle som kjenner Finny og eller vet hvem han vet hva Derby betyr for han. Og alle vi andre som favoritklubb vet jo hva vår betyr. Så nei, det selvfølgelig veget surt å reise til Derby ikke få se laget sitt. Og han skulle vise fram for hele familien. I det minste så han blitt en kjendis bort I England. Da, for nå han jo svære oppslag der borte. Ja, han var sak I Derby Telegraph. Han hadde fått flere medier på tråden, skjønte jeg også. Ja, men det... Finny tror jeg en person de vet om der borte også, fordi at han vel redaktør blant annet for den norske versjonen av fanbladet der. Det litt kjedelig da, når han har med seg hele familien borte og skal vise Derby. Men han en groundhopper da, så jeg tror nok Finny finner en eller annen kamp uansett. Vi skal videre I programmet her, og da ser det ut som at vi har...
fint folk på besök här. Vi får bara komma in här. Ska vi se. Då måste vi byta ut dig till morgonen. Hedda ska låna drakta mig så. Oj, ska det. Vi får se. Välkommen. Det regner. Ja. Välkommen hit Hedda Foss-Five. Tusen hjärtligt tack. Ordförande Skien. Ja. Odd supporter idag? Absolut. Inte bara kanskje? Idag, hver dag hela året. Du kom hit till Dortmund idag? Ja, i natt egentligen. Ja. Dina tankar så långt? Nej, det är ju ett vanvittigt folkeliv och jag har varit ute i centrum och mött många hundra Odd-supportrar. Många av de kom från andra städer än Skien och Grenland, kom från Oslo och omegn. Och alla är väldigt säkra på att Odd kommer att göra en väldigt bra kamp och markera sig positivt. Så jag gläder mig att se om de grejer att göra det samma som de gjorde de första 30 minuterna på Falkum. Då blir det stämning. Mm. Från ett ordförandeperspektiv, vad betyder det att Odd gör det bra på fotbollsplanen? Det betyder massa för byn vår. Det här är en jättestor klubb. Det är en av Europas bästa klubbar. Jag tror inte egentligen att Skien förstår helt för stort detta är. Jag satt tidigare idag i möte med ledelsen i Borussia Dortmund och de sa ju att över 7 miljoner tyskar hade sett på kampen som vi hade på Skagerrak Arena i Skien på Falkum. Så det här har ju en vanvittig värdi för att promotera och reklamera för området vårt. Och jag hoppas att många av de tyskarna som såg den kampen syns att det här var jämman en flott by och ett flott område och att de kommer tillbaka som turister och gärna också hvis det är någon som vill investera i området vårt. Det är mer gevinsten. Du prøver att göra lite mer utav det än att det bara en fotbollskamp. Vet du har varit och snackat med borgmästaren i byn här bland annat. Ja, jag ska träffa henne efterpå och han är också ett självklart blodfan. Vi är blodfan på vart vårt lag, men Borussia Dortmund är också väldigt viktig för Dortmund. Akkurat som Odd är väldigt viktig för Skien och vi kommer till samtal lite runt både klubber, men också en del temar, politiska temar som vi har till felles. Så det gläder jag mig väldigt till och jag har sagt till Einar att jag kommer att skryta självklart väldigt av miljösatsningen till Odd som inte Borussia Dortmund är lika god på så Här har vi massa samtal runt och det visar ju att fotboll är mycket mer än en fotbollskamp. Jag tror knappt det finns större marknadsföring än det Odd nå gör för Skien och Telemark. Det har varit ganska mycket diskussion om detta här om kommunens engagemang i stadion och fotbollslaget och hela den biten här. Är det sånt du glömmer på en dag som detta här eller är det motsatt att du tänker att jo det var riktigt? Idag så tror jag det inte finns en enda kritisk röst i förhåll till kommunens engagemang för Odd och för uppbyggingen av Skagerrak Arena. Jag plejer att säga si att kommunen må vara med både i motgång och medgång. Det här är ju definitivt medgång. Nu strömmer ju också sponsorer till och Odd tränger kanske inte kommunen sånt som de tränger när det är dåliga tider. Kommunen må vara där hela tiden som en buffer och som en stöttespelare och som en hejagäng. Och det är jag väldigt beredd att vara sån som vi har varit i många många år allerede. Mm. Blir inte lite inspirerad när du ser det stadionanlägget här och tänker vi skulle inte ha haft något sånt då. Det är helt sinnsykt, men så hörte jag också från ledelsen i Borussia Dortmund att de blev väldigt väldigt charmert och den stämningen som var på Skagerrak Arena i förra veckan, den var länge sedan de hade hört alltså 12.500 tillskure skapade en vanvittig stämning så de var faktiskt lite som fascinerade av vårt anlägg och vår befolkning och våra supportrar så jag tror vi har mycket att lära av varandra. Norge är trots allt lite mindre än Tyskland. 80 miljoner kontra 5 miljoner så det vi också genspeglar självklart fotbollsklubben och dimensioner runt det men jag tycker vi har någonting att skäms för. Jag syns vi ska vara stolta. Man kan nog säga si det så enkelt att hela Skiens befolkning kunde gått in här utan att fylla stadion. Det berättar hur stort det är. Det berättar hur stort det är och vilken marknadsföringseffekt det har för byn vår. Hvis alla dessa tyskarna har lust att komma och besöka igen till Skien och det hoppas jag de har för vi hade en vanvittig bra kamp i förra veckan med solskin och jättestämning. Omtrent som här då. Ja, nu regner det lite grann. Det var faktiskt en tysker som kom bort till mig och sa Jag var hos dere i Skien i förra veckan och hade kjempevær och kjempestämning. Beklager att det regner hos oss att inte vi kan måla oss med samma upplevelsen. Så det säger lite grann om vad slags upplevelse vi har gitt
sitter veldig mange tusen tyskere, og det synes jeg vi skal merke oss. Vi inne på odds og fotballens betydning utover det som skjer på fotballbanen, Nisse. Hvilken utvikling har Odd hatt der? Odd har de siste, jeg vil si egentlig 2-3 år, hatt en utvikling som har vært helt overlegen på å skape engasjement utenfor bare Skien. Altså man har begynt å bli på lag med alle telemarkene, og det måtte man også. Noen nok irritert for at Grenland-navnet forsvant, men desto flere jo positivt for at Telemark har blitt dratt inn i det. Selv om man ikke kan bruke navnet Telemark, det ikke lov. Men Odd har sørget for å bli en klubb hvor folk, flere og flere begynner å føle at de har en tilhørighet til, og det det som må gjøres, og det må gjøres over flere år. For det går ikke på 2-3 år å jobbe og så kutte ut med det. Da går det ikke. Man må få med nye generasjoner, og der Odd i gang. Både jenter og gutter. Når du går rundt i byen her, så ser du at det gult og svart overalt. Har vi noe å lære der? Ja, så absolutt. Altså, jeg tror nok vi telemarkinger kan bli eldre og medre. Altså, stolte over laget vårt, stolte over området vårt. Litt mindre jantelov, tørre å si at vi har et vanvittig bra lag. Fullt av lokale spillere. Det har jo også Dortmund lagt merke det da. At vi har i stallen vår flere lokale spillere enn noe som helst annet lag i Norge. Og det skal vi være stolte over. Og vi skal tørre, altså litt mindre jantelov og tørre å vise at hei, jeg fra Telemark og Skien og vi dritgode i fotball. Det tror jeg enda flere kan si høyt og tydelig. Det aner meg at det tyske publikum kommer til å se en engasjert Skiensordfører i dag. Ja, jeg har jo lovt flere Skiensborgere at jeg skal være den som brøler høyest. Så der jeg har spart stemmen min frem til da. Og bare rope. Jeg sikker på at vi kommer til å gjøre en kjempematch. Og hvis det blir sånn som sist, som sagt, så får vi jo også flere flotte mål. Og jeg vet at Borussia ble skikkelig overrasket over hvordan vi kjørte på. Vi eier jo ikke, hva skal jeg si, respekt da. Selv om de her så mye større og så mye, har altså, mye høyere rang enn oss, så kjører vi på. Det håper jeg ser mer av i dag. Og jeg tror vi skal være stolte, ja, som Skien og telemarkinger, at vi når opp på de høydene her. Dette er kanskje noe av det største som har skjedd i Telemark sin fotball- og idrettshistorie. Så jeg gleder meg til å være en del av det i kveld, sammen med alle de andre hundrevis av oddrene som befinner seg på stadion. Tusen hjertelig takk for at du kom innom her, Hedda. God kamp. Takk for det. Lige måte. Da går vi videre i programmet vi, og så skal ordføreren og andre etter hvert inn på stadion her. Vi var en tur i Dortmund sentrum i går for å høre hva tyskerne tenker om kampen i dag. Vi ser på det. Det dagen før dagen her i Dortmund. Vi i sentrum for å høre hva tyskerne tenker om morgendagens kamp. I think we win. But the game will show. Did you watch the first game? Yes. What did you think then? At first 20 minutes I think, oh God, maybe I have to go in bed, but later it was okay. Was Dortmund playing at its best in the second half? I think it's too early to say this in this season. But it was a good game in second half. What do you think about the game tomorrow? Wer spielt? Who is playing? Dortmund gegen Odd. Tomorrow? Oh, I miss. Yes, Dortmund is winning, of course. Oh, you think? Yes, of course. Why is that? Dortmund have the better team, has a better trainer, and I think there is no other way. Did you see the first match? Yes. And what did you think about the first half? Shame. Yes, no. I don't know what happened there, but I think it will be better in Dortmund. What if Dortmund loses tomorrow? Nothing, because they don't will lose so high. So they will win, but if not, I hope not with this different. I would say, yeah, Borussia will win the match tomorrow against Odd, well, and it will be a better match than last week, because the first half was horrible, and I would think, yeah, Dortmund will win
much higher than the last match. Maybe I would say they will score 5 or 6 goals, maybe, because Marco Reus isn't injured. So yeah, Reus, Aubameyang, Mkhitaryan are at his best, and yeah, well. So you're expecting Marco Reus to play this time? Yeah, well, yeah, why not? What do you know about Odd and Cheyenne? Pardon? What do you know about Odd? I do not know anything, but I know there is one striker who played in the Bundesliga before. Olivier Ocean. He's the only one I know about Odd. Nothing special about Odd. Never heard of him. Or okay. All right. Thank you very much. You said 4-0? Minimum 4-0. For sure. For Odd, I guess? Huh? For Odd? No, for Dortmund. why is that? Why? Because I have very good players and big team. And I'm so sorry, I don't know. Odo? Let's call it Odo? I don't know. Maybe 4-1, 4-2, but Dortmund will get 4 goals for sure. And you have the scarves ready already? Yes. We do have. Very nice one for tomorrow. You sell maybe come some tourists tomorrow or some fan. They buy it. I don't know. Yeah. Yeah. Da var vi tilbake igjen her fra supporterbutikken til Borussia Dortmund på utsiden av Vestfallstadion. Nå begynner det å bli folksomt her. Og nå begynner det å krible også, for nå kjenner jeg at vi til stede på noe virkelig stort. Man altså, hører den summingen av lyd, folk hit og dit, altså fotballtratt, selv om jeg ikke skjønner så ekstremt mye av tysken, men du hører ofte Dortmund-ordet her, så eller Borussia. Skal vi ta en liten runde på... det som faktisk betyr noe I dag. Hvem det som kommer til å spille for de to lagene, Tom Arne? Hvem dine tanker om laget til Odd I dag? Så sterkt som mulig, så sant at de friske og raske. Jeg vil tippe at Fagmo også har Stabæk-kampen til søndag I bakhøy, men jeg tror at Fagmo faktisk mener at de har en mulighet her nede og vil stille så sterkt som mulig. Sondre Rosbach I mål, det utvilsomt. Bekkerekka med Espen Rudd, Lars Christian Eriksen sannsynlig, Steffen Hagen og Thomas Grøgaard. Litt usikkerhet ved Jone Samuelsen, som gikk av, eller hadde en ispose på beinet etter treningen I går, men det behøver ikke bety noe annet enn at det en del av restitueringen hvis at du sliten. Fredrik Oldrup Jensen sentralt og Fredrik Nordkvelle så Rafik Seknini han har vi fått bekreftet av kilder som han skal starte det litt morsomt Oliver Aarsen har spilt her før og spiller igjen og så vil kanskje Nils Store være enig om at Ole Jørgen Halvorsen får sjansen på kanten Hørte vi også Radio Grenlands Øystein Tallakstad sa han hadde fått høre fra de han kjenner, og da jeg ganske sikker på at det riktig. Hva vet vi om Dortmund-laget? Nei, vi vet ikke så veldig mye, fordi for det første så det mye spekulasjoner I avisen, og lagen jo ikke meldt inn enda, eller I hvert fall ikke offisielt. Men her nede så spekuleres blant annet I at Mkhitaryan, som var så fantastisk god I Skien og har vært god I kampene så langt I år, får en liten hvilepause, men... Greit, da slipper vi han. Da slipper vi han, men til gjengjeld så kommer Marco Reus inn på banen. Han vel, så på fotballmarkedet, han verdt et par kroner også, han. Han verdt litt mer enn Skagerrak Arena. Og han var ettertraktet av omtrent samtlige toppklubber I hele Europa. Men han Før han signerte en ny kontrakt med Dortmund frem til 2018. Så han ville være her, han rett og slett. Han ville være her, og det, han kunne nok helt sikkert tjent mer både I Arsenal og United og Liverpool og hvordan det skulle være. Men han tjener nok sikkert bra her, samtidig så spiller han jo for en av Europas aller beste klubber også. Mm. Og så han stjerna. Paul Lundsholt og Martin Øyvind var jo her nede for cirka en helg siden, cirka en uke siden, og de fikk jo stort sett prate med alle spillerne, bortsett fra Marco Reus, fordi han fikk velge selv. Han...
ville ikke stille opp på engelsk intervju I hvert fall, og ville heller ikke med tyske, så det å være konge I egen klubb, det kan også være en greie. Det fint det. Vi snakket med Dag Eli Fagemo I går om hans tanker om laguttaket. Vi kan se på det. Det klippet kommer etter hvert, men Tom Arne, du startet jo, da du spurte Dag Eli Fagemo, så nevnte du ordet B-lag. Og det, da får du svar fra sjefen. Nei, da fikk jeg, nei, fikk ikke passe på skrevet, men det har jeg aldri sagt, sier Fagemo. Og han sa det vel på presskonferansen at kanskje litt mer som en spøk da, ok, da gjør vi en helt grei prestasjon, så sender vi B-laget på banen. Fordi at han vet jo at det medaljekamp hjemme gir denne muligheten, I hvert fall hvis jeg får medalje, så får jeg muligheten neste år. Da har vi innslaget klart, så da ser vi på hva Dag Eli Fagemo hadde å si til Tom Arne Borgersen I går. Hvordan var det for deg som trener å komme ut på en så mektig stadion? Ja, det var ikke så spesielt I dag. Jeg har vært og besøkt noen arenaer, sånn som du har gjort, men den fantastisk flott. Og så tror jeg ikke det går an å forestille seg hvordan det blir I morgen, når den fullsatt. Da kommer nok grøsningene. Skrevet ting, jeg la merke til deg etter kampen I Skien, hvor alle fløy jublet, men du var sur og irritert. Jeg gruer for at du var sur og irritert for at du ikke vant kampen. Ja, det klart når du leder 3-0. Det greit at det Borussia Dortmund, men 3-0 jo unik ledelse på hjemmebane mot et av Europas beste lag. Og når Oteborg til 4-3, det greit 3-2, kunne jeg forstå for et par av målene var så høy kvalitet over, at det ingen norske lag som hadde hengt med. Men et par av målene burde vi unngått av, og da hadde vi vinn I. Ja, det hadde jo vært et eventyr, selv om kampen I seg selv var fantastisk. Har du bestemt deg for laget? Vi jobber med det nå, for nå begynner vi, nå har vi trent nå, og så vet vi da mer nå når vi kommer tilbake på hotellet. Hvem som har reaksjoner, hvem som for slitne I muskulatur, eller som kan få skade og spille I morgen, og vi kommer ikke til å ta noen sjanser, men samtidig vil vi stille så topp av lag som mulig. Den siste uken så har det vært mye rundt unggutten Rafisek Nini. Påvirker dette ham, tror du? Nei, nå har han fått roa seg ned et par dager, så det kan hende, men det en læring. Skal han spille I større klubber enn Odd og ikke minst etablere seg I tippeligaen så må man forvente at det et medietrykk og at det mas hvis du kan bruke det året rundt en spiller det sånn det gamet og hva skulle du gjort uten media og publikum da kunne vi jo lagt det vi gleder oss jo til å spille foran et steinhakkans gærent publikum her I morgen så det må man lære det altså da vil jeg helt til slutt spørre om hvilke lag ønsker du å få I gruppespillet? Nei, da håper jeg på hørte, kjapp og nei, skal vi se gruppespillet, det har jeg ikke tenkt noe på. Kommer vi dit, så skal jeg først og fremst telle penger, og så tar jeg de lagene som kommer. Jeg tror du Hornbar og Andersen også. Ja, helt riktig. Lykke til. Takk. Og hvis jeg sa at det var Tom Arne Borgersen som var der, så var det altså nesa til Nils Store Olsen vi så der. Jeg føler det at jeg må ha kredd på jobbinga, ja. Et annet aspekt ved Odds Europacup-eventyr Twitter-krigen. Twitter-krigen, og den gøy. Enda en krig gøy. Har vi skjermbildet av noen av de tweetsa oppe, ja. Skal vi se. Der har vi Odd som twitterer om en ny regel I Norge om at man må spise lutefisk før kamp. En kilo lutefisk per spiller for 3 timer før kamp. Det var webansvarlig Odd Morten Tollefsen og billettsjef Christian Haugen som I samråd med Einar Holdike fant at man skulle gjøre litt mer ut av kampen og litt humor og prøve å skape et engasjement, og det klarte de. For flere av de tweetene, blant annet en de sendte ut, den som Espen viser her, den ble vel faktisk lest av rundt 2,5 millioner mennesker og hamnet på trendtoppen I Tyskland. Lett oversagt, så sier det Hei Borussia Dortmund, sett at vi ikke møter opp på torsdag, det sånn at sluttresultatet blir da satt til bare 3-0, bare lurer. Nei, den hadde ikke, da den passerte 2,5 millioner visninger så hadde det ikke passert altså ett døgn enda, og den var på 7. plass på trend Deutschlands oversikt. Det fantastisk.
Skal vi se, har vi noen flere av eksempler på Twitter-meldingene som har fyk i her? Nei, der kommer en av mer, ja. Vårt råd fra Wolfsberger er dette her, østerrikske Wolfsberger som møtte Dortmund I forrige runde. Helt riktig. Som sier, pass dere for Royce og Gundogan, og Aubameyang, og Mkhitaryan, og Kagawa, og alle andre I gult og svart. den var artig, fordi de heier seg jo inn I den lille humorkrigen. Men de hadde jo faktisk en enda bedre enn til Dortmund I dag, synes jeg da. De også fikk jo med seg Odds prestasjon på Skarlak Arena. Hei Borussia Dortmund, vårt råd, se opp for Samuelsen og Nordkølle og Rud og han 17 år gamle, han 17-åringen Seknini. Herlig. Det herlig gjort. Men det klart også, den krigen her da, hvis vi bryter den I her, Odd twitterer og kriger på en måte mot Borussia Dortmund som har 1,5 millioner følgere på Twitter. Det klart at det jo I Odd så får man et boost og på det siste halve året, altså siste uka så har jeg fått 800 nye følgere, kanskje allerede flere I dag. I løpet av siste halve året så har jeg økt fra 2000 til 4000 følgere. Så jeg har fortsatt et stykke opp til Borussia Dortmund, men at denne kampen eller disse to kampene her har hjelp, det ikke noe tvil om. På Facebook så har vi fått 2000 nye følgere også som følge av alt dette her så det klart det en markedsføringsstrategi også for Odd, men så det jo også deilig å se at en stor klubb som Borussia Dortmund har smilet på lur og blir med på dette, for de kunne jo strengt bare sagt at den lille tusleklubben oppe I Norge de kan holde på med sitt, men nei, det der moro. Så siterer Christian Haugen, jeg intervjuet han I forhold til den saken her på onsdag, så sier han at Borussia både klubben, supporterne, de noen råskinn på sosiale medier. Og nå ser det ut at Odd I ferd med å bli det også. Jeg ser også at de har lagt ut her I dag nå, de sier 400 Odd-fans har reist til Dortmund. Hjertelig velkommen, skriver de. De legger litt arbeid I det også. Ja. Det er sånn det skal være, altså fotball selvfølgelig en kamp om å vinne og være bedre enn de andre, men samtidig så det noe med å stå samlet for den samme idretten og vise fotballhjelp, og det jo dette bevis på, begge klubbene, og Wolfsberger. Og til dere der ute, send oss gjerne meldinger på nettopp Twitter, bruk emneknag Vardenfotball, så skal vi få de opp på skjermen her. Kampstart 2030 begynner å sitre litt I kroppen, Tomarne. Ja, det har jeg grunn gjort siden vi kom ned hit tirsdag kveld, men jeg gleder meg nå. Jeg egentlig ikke så nervøs, fordi at jeg tenker at her har vi ingenting å tape. Det kan bli jevnt. Odd kan vinne, Odd kan tape, Odd kan tape lite, Odd kan tape stort. Ja, det vet jeg ikke. Kan Odd vinne da? Selvfølgelig kan man det. Altså, uten at laget I 99 og skal sammenlignes med nå, altså, det sa jo alle om Rosenborg. Kan Rosenborg virkelig vinne på Vestlandsstadion? Ja, ikke nok med at de kunne vinne, de vant 3-0. Det ikke, vi har gått gjennom og laget noen saker på de store bombene I fotball-Europa, og det jo kanskje den som en av de største over to kamper, for det det man må tenke. En og en kamp så kan det skje større undre, men over to kamper så sannsynligheten veldig, veldig liten for at et lag som Odd skal slå på Borussia Dortmund. Men, og det et men, altså, hvor stor sjans var det for at Norge skulle snu 0-1 mot Brasilien 2-1 I løpet av noen få minutter? Altså, ting skjer, undre skjer I fotball hele tiden, hver uke, og denne gangen kan det skje med vår klubb. Mm. Vi var I Dortmund tidligere I dag for å snakke med noen av Odd-tilhengerne, noen av de mange Odd-tilhengerne, skal si, som har reist ned hit. Vi kan se et innslag som fra tidligere I dag med Odd-fans I Dortmund sentrum. Det dagen før dagen her I Dortmund. Vi I sentrum for å høre hva tyskerne tenker om morgendagens kamp. Ja, hva de sier på tysk? Donnerwetter. Det ikke alltid det funker like greit. Nå har vi produsenten vår Espen som ligger på gulvet under litt kummelige arbeidsforhold, men vi kunne si vi skulle nesten hatt et bilde av den riggen, hvordan det ser ut bak her. Men, ja, men sånn det jo, for internett omtrent på vei ut da. Så... Skal vi se, nå har vi jobbet med en kameramann her.
Det er, sånn ser det ut når vi lager TV. Lettere improvisert, må vi kunne si. Det er det. Men det ordner seg, og det får vi til. Så det er jo noe av skjermen, skjermen med dette her, at det skal ikke så mye til. Nå har Espen strukket et finger i været, sier nå har vi klippet klart, så vær så god, se på det. Vel fremme i Dortmund, men det har vært ganske mange timer på reisefot. Ja, det helt sikkert. Vi startet i går eftermiddag, og så, ja, så var vi fremme klokka var 10 da. Masse veiarbeid, ja, forsinkelser. Så, men vi har hatt en veldig bra tur da, det har vi. Kjempetur, hatt det gøy. Vi hadde skikkelig gøy på ferie, og vi håper også at det skal bli gøy hjem. For dere kom hit ned til Dortmund, satte dere på Markstadt og koset dere, og venter nå på kampen. Hvordan ser du på den? Nei, vi har vel egentlig ikke noen forventninger til kampen, annet enn at vi skal være med og se, og vi skal heie, og vi kommer til å kose oss. Hvor mange supportere har vært med på busstur fra Skien? 95. 95 stykker har vært med. De er trøtte nå, sannsynligvis. Ble det noe søvn på bussen? Nei, det var svært lite. Mange av de ligger og sover nå, det vet jeg, men vår harde kjerne, vi holder liv ennå. Etter kampen, når er avreise hjem til Norge? Det er direkte etter kamp, så vi får en lang hjemtur, men sånn er det å kjøre buss. Det er bare fordi Harlastad, de har det, er ikke det? Ja, stort sett så er det det, vet du. Men det er vi har med stadig nye fjes på turene, men det er også veldig mange gamle med da, på den turen her sånn. Så er spørsmålet, er det noe liv i disse ådrene nå? Kan du kanskje klare å fyre de opp, eller? Nå skal vi se hva guttene bak her sier for noe, hvis vi ser litt på de. Der ja, yes. Da vi tilbake igjen. Vi ble gjort oppmerksom her av Snorre Tangen Ris, som sier at vi må følge Lars Christian Eriksen på Snapchat. Og Lars Christian Eriksen har lagt ut et bilde. Jeg vet ikke om vi klarer å få det opp på skjermen her etter hvert. Jo da har vi det på vei inn, fordi det er et nok så interessant bilde, må vi kunne si. Har vi påstått det? Det var jo en direkte påbygging på... Der har vi bildet, ja. Skal vi se. Sad to say I won't be playing tonight, og så tommel ned, og så en fotball. Men, det noen detaljer her. Det noe vi stusser over, dette er jo vi flinke til å følge med på. Det står en flaske bak der, og nå ser ikke jeg etiketten ordentlig, men... Er det hostesaft? Og, ja, det er nok midler som pleier å være i hostesaft. Det kan godt være. Men hvis det den flasken har tømt og ikke kan spille på grunn av det, så det problem. Men... Lars Christian Eriksen er jo ganske genial på sosiale medier. Han flink til det, virkelig flink også. Jeg blir ikke overrasket om han legger ut det her med den flaska bak for å tulle. Men akkurat nå har jeg lyst til å si det er dårlig gjort å tulle med sånne ting. For vi er nærmest og spent, og vi lurer veldig på hvem som skal spille. Hva vet vi om Lars Christian Eriksens legeme? Er den fresk? Han er spilleklar, men han sa til meg etter treningen i går at han kjente de beina, for å si det sånn nå. Jeg så pilarene tidligere i sendingen. Kjenner de huet nå, kanskje? Det? Ja, sannsynligvis så kjenner de huet. Kanskje litt sånn hangover. Det er jo mulig. Jeg tror vel at denne Lars Christian Eriksens fantasier på sosiale medier... Det er litt morsomt da. Vi må få en litt kommentar fra en som kan si noe om arbeidsgiveren her.
Einar Rønliken, velkommen hit. Takk for det. Du, har du noen kommentarer til bildet til Lars Christian Eriksens siste Snapchat? Ja, nei, det jo veldig synd da, for han jo veldig god. Men har du noe med den flaska å gjøre, eller er det bare med ironi? Nei, jeg tror ikke det har noe med flaska å gjøre. Jeg tror Lars Christian drikker veldig lite, så det jeg ikke redd for. Men det det der, bare lysker han hadde problemet. Ja. Han spiller ikke. Han spiller ikke, nei. Det synd. Det klart det synd, han har jo vært veldig god og... Du ganske innsett, betyr det at han blir hvit nå fordi han skal spille til søndagen? Nei, Lars Christian måtte gå av treninga I går, så han kunne ikke spilt uansett, om det var kamp på søndagen eller ikke. Hvilket kanskje vil bety Vegard Bergan, må vi anta. Da blir det en heistad gutt da, vet du. Så må vi klare oss med det. Ja, det gjør det. Men det tror jeg blir kjempebra. Vegard har tatt steg nå og... Jeg ikke helt klar for det her. Du ikke redd for å sende på Telemark mot Dortmund dere? Nei, vi startet jo med 7 telemarkinger hjemme mot Dortmund sist, så det blir nok ganske høy telemarksandel I dag. Hvordan blir laget I dag? Nei, jeg har ikke det laget faktisk. Så det vet jeg ikke. Jeg vet det har vært spørsmål rundt Espen Rudd, som har slitt med lyska han også, og det har vært spørsmål rundt Jone. Så om de to starter eller ikke, vet jeg faktisk ikke. Jone Samuelsen sist observert med ispose på beina. Ja. Så det noe trøbbel der, og så det litt trøbbel med Espen. Men ellers så tror jeg vi starter med de vi kan. Mm. Hvis det trøbbel med Espen, for det Espen Rudd, regnet at du mener, hvem spiller da? Har vi Arko Horme på Høyrebekk? Jeg vil anta det. Mm. Det antar jeg. Mm. Men jeg har ikke det siste om laget, altså. Men jeg tror det. Mm. Det vil jeg tro. Mm. Vi snakket for en ukes tid siden om Dortmund og størrelsen på ting og hele den biten her. Nå har du vært her I noen dager. Hvordan inntrykket? Nei, det jo helt... det jo vanvittig stort. Da. Det ser dere bare her på den... det som vi kan kalle en supporterbutikk. Supportervarehus vel kanskje mer riktig? Eller supportervarehus kanskje et bedre begrep. For det tjåka nå, og det lenge igjen til kamp, så 2,5 timer til kamp, 1,5 time til kamp. Så det klart det en enormt svær klubb med mange millioner fans I Tyskland og rundt I verden. Så det jo en litt annen liga enn vår, men vi har hatt mye samtaler og utveksling med klubbledelsen her, og det klart prinsippene de driver etter jo ikke så veldig ulike våre egne. Det blitt oss fortalt at de omsetter for 200 000 euro I den butikken her på kampdager. Det kanskje tall som en nådirektør hadde gnidt seg henne over. Ja, det litt penger det. Så det klart at det omsetning av I supporterutstyr, I billetter, I sponsing. Alt det der en helt annen liga enn vår. Mm. Mesteparten sånn 10-gangeren hva vi driver med. Men så vi jo et mindre sted, da, så rart det jo heller ikke. Men vi må prøve å bare min tanke at vi prøver å lære som best vi kan av det de flinke på så må vi ta med oss det hjem og se hva vi kan gjøre for å ta ideene og arbeide deres I bruk og sånn Nå har vi hatt Skiensordfører Hedda Foss Vive her før I dag som har opprettet kontakt med borgermesteren I Dortmund for å snakke sammen vi har sett at Fagemo leste jeg vel et sted, var I NRK hadde en sak om at de kunne tenke seg et samarbeid på sportslig hold med Dortmund, eller I hvert fall reise og høre og lære mer om hvordan Dortmund driver. Det sånn på administrativ side I Odd også, at man kunne tenke seg å snakke mer sammen etterpå? Ja, absolutt. Vi har hatt markedsjefen på et foredrag for styre og administrasjon I dag, som veldig lærerikt, og jeg helt sikker på at vi skal kunne videreføre, om ikke det blir et tett samarbeid, så I hvert fall en ordentlig dialog med klubben, med Borussia Dortmund, og så får vi se hva det blir til. Da. Det klart... Det lett å bli ivrig når vi her nå, så vi får nå se når vi kommer hjem liksom, hva vi ser at vi har nytte av. Mm. Det trekning til gruppespillet I Monaco I morgen. Du har vel bestilt billett, regner jeg med? Nei, jeg har ikke det. Men jeg har gjort en avtale med arrangementsjefen her, som har billett. At hvis vi slår I, så skal jeg få hans billett. Du sparer noen penger der da. Jeg skal nok klare å komme meg til Dortmund, til Monaco hvis det skulle... bli aktuelt. Jeg kjører deg gjerne når du blir med. Ja, du har elbil her nede også, har jeg hørt, så da vel det på plass da. Ja, vi skal finne en løsning på det.
Du vet at jeg bare kjører elbil, så det, var, det må bli elbil hvis vi skal til Monaco sammen. Ja, men det skal sies, vi har faktisk kjørt elbil ned hit. Fem ladninger trengte vi fra Hirtshals og ned. Helt konge. Og Eirik Haugen som løper rundt der, han har kjørt motorsykkel, så det mange måter å komme til Dortmund på. Det veldig bra, vi får se hvordan vi skal komme til Monaco. Det bare å vinne 2-0. Eller 5-4. Eller 5-4. Eller 3-1. Det mange veier til rom her. Du har helt sikkert mye å gjøre, Einar. Siste spørsmål fra Nisse før slipper deg. Hvis Rafik Seknini gjør det han gjorde på Skagerrak Arena, hva tror du tikker inn på mailen din i de neste dagene? Jeg vet hva du på jakt etter nå. Men jeg tror jeg bare skal si at det får vi se på. Først skal vi spille. Ja. Håper, jeg enig med deg. Jeg håper at Rafik veldig god. Og alle de andre podd. Se opp for de sorte, de som kledd I sort og hvite. Se opp på de sorte og hvite. Det veldig bra. Takk skal du ha, Einar Landviken. God kamp. Lige så. Resultattips helt til slutt. Ja, det så. Blir jo 0-2. 0-2. 0-2. Det holder. Det Clean sheet på clean sheet. Foran den gule veggen. Det jo ikke noe grunn til at vi skal slippe inn mål her, så 0-2. Nei. Veldig bra. God kamp, så tar Lige vi den. Så. Takk for det. Veldig hyggelig. Lykke til. Lykke til dere også. Takk. Da tror jeg vi skal ta inn... Ta inn en annen kar her, ja. Kim, du får tre inn når du, hvis du har løst. Vær så god, Kim. Hallo. Kim Bøhm, velkommen. Takk for sist, gutter. Takk for sist. Ja, det en uke siden sist vi stod sammen, og ante ikke hva som kom til å treffe oss. Det kan du si. Ja. Du har fått bra kostyme I dag, ser jeg. Ja da, jeg har fått på litt av hvert bedre fest, så da man tar på seg den bensen har, ikke sånn? ja, det en historie bak den drakta der også, ikke ja, det? Ja, absolutt, det det. Og den har jo da spilt UEFA Cup på dagens assistenttrener, var den her sånn. Hjemme mot Ekerannes, så spilte Jan Frode Nordnes med den drakta jeg har på meg. Den har jeg hatt på meg da, jeg hadde den på meg I Feyenoord når vi var der nede. Og jeg har hatt den også på meg da, både bort mot Shamrock hjemme og borte, og Elfsborg hjemme og borte, og Borussia Dortmund hjemme. Har jo hatt grei flyt den drakta så langt, så håper at det fortsetter I kveld da. Du kommer rett fra sentrum og regner jeg med. Hvordan var det der? Bortsett fra vått da, selvfølgelig. Ja, det har jo regnet. Jeg har vært litt uheldig med været, men det har jo vært en fantastisk stemning. Og det jo kjent folk så langt øyet kan se, og det ganske morsomt å gå... I nesten en Europa-metropol som Dortmund faktisk og bare se kjentfolk rundt seg, uansett om det går inn på pølsesjappe, eller om på en pub, eller et apotek, så ser du alltid en rad du kjenner. Det veldig spesielt. Men fin stemning. Ikke vært sånn kjempehøy synging og sånn supporterfaktor, egentlig. Men jeg tror folk litt sånn småspente på dagen I dag og hva vi kan forvente oss her inne på Signal Iduna og jeg litt spent selv også med drømmen Hvor mange kommer tror du? Det vi snakker om 300-400? Ja, snakker om at de 400 billettene som Odderane fikk de utsolgt Klart. Og I tillegg så det da, vet jeg om noen som enda ikke har fått tak I billetter men de fikk beskjed om å kjøpe billetter her oppe fordi de har jo tildelt 1600 eller noe sånt så billetter skulle de få tak I så det faktisk flere da, som flere enn 400 da. Og da har vi utgangspunktet krav på 5% av stadionkapasiteten ja. Og det 5% av 65.000 det, 3.000 var billetter man hadde og så senket man etter 1400 og så etter 400 og, men det klart her nede så det lite antall men I norsk målestokk og I odd målestokk at det reiser 400 for å se på kamp og det var mange I Borås, det var mange I Dublin altså, det forteller at engasjementet for Odd som vi snakket om tidligere I sted det stupa, ikke ned men stupt opp et veldig dårlig uttrykk til å merke men som du sier 400 mennesker som har tatt fri fra jobb har lagt penger på bord I flybilletter, I hotellbilletter I mat og drikke, altså jeg synes det stor respekt der altså av bitte lille Odd at de klarer å få så mange med seg jeg synes det strålende kanskje også den gjengen som satt seg på en buss I går ettermiddag klokka 5 ja. Tok en båt til Danmark på kvelden og kjørt ned hele natta ned her I noen timer på torvet inn på kamp og så skal de hjem igjen altså det rett etter kamp rett I bussen det sånn at håret reiser seg på armene og snakker om det jeg skulle ha mye penger betalt for å sitte på den bussen det tungt altså å sitte sånn I 16, 17, 18, 19 timer hver vei nei herregud Kim, du har jobbet I radio.
Hvordan vil du beskrive med ord de første 21-22 minuttene forrige torsdag? Ja, du skal være ganske god til å prate fra, skal du klare å sette ord på det i det hele tatt. For det noe av det råeste og det mest surrealistiske jeg har vært med på. 1-0 der etter 13,9 sekunder eller hva det var for noe. Fantastisk. Men vi bare ventet på det og at det skulle smelle, og så smalt det I stolpen hos oss. Og så det 2-0. Så, og da skjønner du nesten ikke hva som skjer. Altså, du står bare og måper. Jeg vet ikke om jeg rekker å juble en gang, for det var bare... Og så har jubelen så vidt begynt å legge seg på stadion, og så smeller min kjære gode venn Espen Rudd fra Heistad inn 3-0. Kjempekeeper tabbe selvfølgelig, men det var så surrealistisk, det var så rart mot et av verdens aller beste klubblag. Det er sånn som får voksne mannfolk til å grine, det. Ja. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har vært inne på YouTube og sett de målene om igjen med både norske kommentatorer, med tyske kommentatorer, med tyrkiske kommentatorer, bare for å få med stemningen hvor gærne folk blir. Og jeg ler og smågriner, og håret reiser seg. Det er fantastisk. Tidligere kollega der også ble Passe Smågarn, en som avmålsreiste I St. Hallagstad. Ja. Han datt vel nesten ut av boksen og ned på tribunen. Og fantastiske klipp å høre på I etterkant av St. Hallagstad, som virkelig tar av på Radio Grønland den dagen. Fin fyr og flink kommentator. Til og med Drillo var vel temmelig litt oppe der. Ja, du hørte nesten hva Drillo sa. Han bare lo og ropte fantastisk, og det ikke mulig. Og det var litt som sidekommentator sa, Drillo, gi meg oksygen! Ja, fantastisk. Ja, det nydelig. Ja, det var en opplevelse, men allikevel så, selv om Odd ledde 3-0, så var det kanskje Dortmund som hadde vært det beste laget. Mm. Så det var surrealistisk, det var rart. Som noen skrev på Twitter, målet på Odd stadion akkurat passet store. Ja. 4-5 i metall og... Jeg sa det litt på spøk I etterkampen at Odds beste spiller I dag, det må ha vært metallet. Mm. Jeg kjenner at jeg ble ganske kraftig imponert av Dortmund. Kvaliteten I Dortmund-laget, særlig utover andre gang, tenker du det samme? Og jeg vet ikke om det tok litt tid for de å lære seg kunstgress eller hva det var for, men når de setter fart med ball I bein og bare kortpassningsspill som går så fort på 1 og 2 touch hele tiden og I lengderetning ofte også fantastiske fotballspillere. Nesten som å se på hei. Ja, det vi, der vi læregutter og vel, så det, vi et sånn miniputtlag I forhold. Har du oppturen til hei fortsatt forresten? Ja, vi tappte mindre mot start 2 på høstsesongen enn hva vi gjorde på vårsesongen, så ja. Spiller en viktig kamp nå kl. 8 mot Express, et av de lagene som vi må slå for å klare å beholde plassen, så får jeg sende en varm hilsen hjem til gutta min på Heistad og si lykke til I dag, gutter. Hva tror du møter oss der inne etterpå? Du, jeg tror det møter oss en varm klam sovepose av et lydbilde som kommer til å ligge rundt oss. Det ingen som kommer til å se oss. Det ingen som kommer til å høre oss supportere. Men det kommer til å være en fantastisk opplevelse med en ramme fra De Gelbe Vant som jeg gleder meg til. Jeg blir sånn skjelven bare å tenke på det. Litt sånn nesten småorgasmisk det der stemningen som kommer til å være der inne med det lydbildet som Gelbe Vant klarer oss å gi oss der inne. Så ja, jeg gleder meg som et barn til den kampen der. Da tror jeg, før det begynner å bli bløtt I buksa, så tror jeg vi sier takk for besøket, Kim, og god kamp. Ja, like måte, gutter. God kamp. Tom Erik? Ja. Skal vi se. Her strømmer det på. Der har vi jo en som kan snakke tysk også. Ja, Ambition. Ambition. Herzlich willkommen in Dortmund. Dankeschön. Tommy Sinna Larsen, du var her for et par uker siden. Nå du tilbake igjen. Etter å ha sett Odd møte Dortmund på torsdag. Hva tenker du nå? Nei, men vi snakket litt sammen, og vi var litt innom det at hva kan skje rundt en sånn fotballkamp? Jeg hadde ikke spådd 3-0 etter 30 minutter eller 20 minutter eller hva det var. Og det det som så fantastisk med fotball, at man kan forutsi og prøve å forvente og tenke seg sånn og sånn, og så var vi litt innom det. Ja, kan det komme et rødt kort? Kan man kjøre over Dortmund hvis en sånn ting skjer? Kan man score mål? Kan man gå I føring? Kan man tenke offensivt? Og så ble det på den måten at vi panget til, altså så var knallgode, og så står det plutselig 3-0 etter 23 minutter. Det, ja... Skal en sånn ting kunne skje her også? Realistisk sett, nei, jeg tror ikke det. Jeg tror at Dortmund kommer til å gå ut og sette en standard her og presse dette oddlaget bakover.
og putte de nødvendige målene. Så får vi se hva vi kan hamle opp med. Det er sånn jeg tror bildet blir. Jeg spurte deg om det før kampen i Skien under sendingen vår da, om hva tror du holdt kom til å gå ut og gjøre, og du håpet jo også at det gikk ut for ryken, og du gjorde det. Ja. Kan du ikke gjøre det her, hva? Altså, jeg tenker at dette her, man må se et større perspektiv da, det er sånn jeg ser det. Dette her er som kanskje Rosenborg var en gang, kanskje det her startfasen på en sånn ting, at man ute og lærer litt. Så hvorfor ikke bruke anledning til å virkelig gå ut offensivt og være respektløs, knalle til? Så får man variere da med litt presshøy, det kommer litt lavt, kommer litt høyt, men jeg skjønner ikke hvorfor man ikke kan bare gå ut og flytte beina og være offensiv. Så får man heller justere underveis, men vi var innom det. Går man for høyt ut og for offensiv, så plutselig så det noen bak. Men det viser seg at den gangen, for noen dager siden, så smalt det tre andre veien. Så vi var jo innom det, og det skjedde. Hvordan, du har jo spilt med Bundesliga og vet utmerket godt nivå her nede. Vi var innom tidligere da, forflytningsevna på spilleren i forhold til spilleren i Norge. Ja, vi nå så heldige, og det jo litt sånn, man bygger litt linker her nå i og med at man møter hverandre, og så får man lov til å komme på akademi og kikke litt, og vi hilste på noen spillere som var på vei ut i sine flotte biler og hadde gjort unna en morgentrening, klar for match, og så får vi lov til å se da anlegget og hvordan man driver. Og det artig at du sier det, fordi de har bygget et bygg, hvor man da trigger dette med forflytningsevne og det å ha ballen i beina. Altså det sånn høyteknologi, koster masse penger, det kan vi aldri få penger til i Norge. Men det viser bare hvor stort dette her er, og som han Lars Rikken sa, tidligere Dortmund-spiller, landslagsspiller, det her man ser om man er en, eller blir en fotballsparker eller ikke. Og vi fikk lov til å teste det. Og det en fantastisk apparat, men jeg skjønner litt essensen bak det, og det handler mye om forflytning, gjøre hurtige bevegelser, men også være fryktelig god med ballen, altså ferdigheter, og det ser man, det kommer man til å se her ute i dag. Hva tenker du, altså hvis Odd går ut vi har ligget litt lavt i dag, kanskje ikke bare litt lavt heller, hva frykter du da at det kan bli gærent? Da kan det fort bli som vi var her forleden da, med altså meg og Arne Sandstø, hvor vi da så at det var klart så lavt, og så ble det fire mål i løpet av da 2x45, for det, de finner måter å komme fram til mål på uansett om man ligger høyt eller lavt. Det så kvalitet i dette laget her, og de så bollsikre at jeg ville valgt fortsatt og gått ut offensivt og prøvd skikkelig. Og så må man heller nær sagt falle med flagget til topps. Hvis du skal oppsummere hvordan, altså med få ord, hvordan Dortmund spiller fotball, hvordan vil du karakterisere fotballstilen? Nei, men altså det jo helt etter mitt hjerte. Glem formasjoner, det handler om at det fotballsparkeren i sentrum. Det går på høyintensitets kvikke bevegelser i løpet av kampen, altså nok repetisjoner på det. Hvordan kan sprinte nok ganger i løpet av en kamp, det vil du vil se det ut på her i dag. Men at det en vanvittig presisjon og en nær sagt en dedikasjon til den stilen de har, og det, den tror jeg de har på en måte videreført bevisst fra Klopp til nå Tuchel, så det er fotballsparkeren som på en måte ferdighetsmessig kvikk nok, og ikke minst en forståelse bak det som utgangspunktet for at de kan prestere en sånn fotball. Jeg vil si at jeg vil påstå at en av dine styrker var jo nettopp det der med å være et trekk i forkant, altså se hva som skjer, og når du ser på Mkhitaryan og de gutta her, så de vet hva som skjer før de får ballen. Ja, jeg kan ikke noe annet si at det, ja, du har helt rett. Men det høres nesten litt enkelt ut, særlig det med forflytningsevne og bare oppe si kvikk og rask nok. Er det ikke mulig å trene på det og bare bli bedre? Kan man ikke gjøre det i Norge også? Jo, selvsagt. Det handler om å løpe nok. Selvsagt, men det en filosofi. Det er det jo. Mm-hmm. Det ikke alle lag som spiller på den måten. Men det tydelig at det en... man har som sagt tatt det videre fra Klopp til nå Tuchel, og det...
Ja, det ser ut å være like bra, om ikke bedre. De gjør det meget sterkt I serien og skal videre I E-cupen her. Og jeg må bare si at det fantastisk moro å se på. De spiller jo feil Europa-cup. Ja, det gjør de. Jeg helt enig. Det skulle vært et Champions League-lag. Tommy Vinna Larsen, tusen hjertelig takk for at du stakk innom her. God kamp. Lige måte. Alright, da begynner vi å nærme oss halv åtte, som vår sendetid, må vi si. Vi har litt å gjøre etter sendingen også, for vi må pakke ned alt utstyret og bære det et par hundre meter bort I gata her, før vi skal inn på stadion, og inn på stadion, det skal vi. Vi skal ikke komme for sent til den kampen. Overhovedet ikke, og jeg vil komme inn der så tidlig som mulig for å oppleve stemningen I forkant av kampen, for som vi så I vår forrige sending I hjemmekampen, så hadde jo Paul Lundsson og Martin Leivang vært der nede og lava stemningsreportasje og den videoen de viste før, altså det var halvtime før kampen så var det fullt av folk og synging og det, jeg gleder meg virkelig til mm. Nå har jeg mistet nettforbindelsen her så jeg får ikke sjekke om lagoppstillingen har kommet, de begynner vel å nærme seg nå er det en time og et kvarter til kampstart, skal vi spekulere litt I hvordan det blir? Vi kan I hvert fall spekulere I odds inn med å korrigere litt på hva vi selv har trodd etter litt råd og tips fra Holmviken og andre. Vi tror da at Sondre Rosbach spør om mål, eller det vet vi, hvis ikke han skadet. Venstrebekk Thomas Grøgaard. Den ene stopperen Steffen Hagen. Mm. Og så tyder det da på hvis Lars Christian Eriksens tweet eller snap alvorlig, så spiller jo ikke han heller, det sa vi for så vidt Holmviken også. Mm. Da går nok Vegard Bergan inn der, og så kan det da for eksempel bli en Jarko Hurme på høyrebekken. Han kom jo inn og spilte altså nærmest ned fra tribunen og spilte 90 minutter I Kristiansand. Nei, han mest opplagte høyrebekkevalget akkurat nå? Jeg synes det. Uten tvil. Jarko Hurme en god spiller, han som har lidd under skader og at man har hatt andre gode spillere, rett og slett. Og det, sånn jo fotballverden, men han ville jo vekk fra Odd. Ønsket at han til Sandnes var nok litt irritert og litt skuffet. Kommer inn på her I dag, så kan det hende at han glemmer det. Mm. Men så kommer vi til midtbanen, der gikk Uno Samuels med en isposisjon bein I går, så vel, kan det hende han ikke spiller. Jeg vil tro at Fredrik Oldrup Jensen og Fredrik Nordkvelde, de på banen. Så spørs det da om hva han gjør. Kan være Oliver Berg som kommer inn. På topp så det nok Rafik Seknini, Oliver Ocean og Ole Jørgen Halvorsen. Mm. Det kun et tips, men jeg tror ikke det så halvgært. Enig I det, Tom Arne? Ja, det var vel omtrent som vi konkluderte med tidligere, at det Odd stiller et sterkt lag I da. Mm. Men du, jeg glad at jeg kjøpte denne drakta da vi kom her, for nå har jeg vært I en runde her, og da, bare på utsida så det 30-40 meter kø for å komme inn I butikken. Inne I butikken det ellevilt, og jeg måtte på do, så jeg telte de som stod I do-kø. Det var 30 stykker. Ja. Så det mye folk også. Jeg ser rundt her nå, nå det ganske tett I tett med folk. Så ser vi også noen med sorte og hvite drakter som står på utsida her. Ventet noen hundre Odd-supportere. 400 vel det siste vi har hørt. Jeg synes jo det imponerende, altså. Ja, at det reiser mellom 400 og 500 mennesker for å se Odd spille en bortekamp I Tyskland så det helt enormt, selvfølgelig har det med hvilken klubb man møter og at man har den på CV'en sin men likevel det ja, jeg ble imponert I Irland, jeg ble imponert I Borås og jeg enda mer imponert her At det nå lurer på, siden vi har en mann ved kamera her nå, jeg lurer på altså vi står og ser utover stadion her og det som parkeringen for altså for vippene klarer vi å snu kamera rundt her, så vi klarer å se bare hvor svært dette der har vi altså parkeringsplassen for vippene, det er et område på størrelse med stevneplassen hvor folk parkerer, det så svært det og det vi ikke ser nå etasjen under også for det et parkeringsanlegg under her også selvfølgelig, og stadion til venstre her, det er ganske massivt dette her, må vi kunne si ja, veldig, det er ikke forhold som vi vant til Skien
Men det sies jo det, altså Dortmund som by var vel i utgangspunktet stor industriby, og så mistet de mye av den, og så ble de ølbyen, og så mistet de den, og nå de fotballbyen, og det det de henger på. Vi har kjørt under en del overganger hvor det står noe om fotball på nesten et hvert hjørne, ikke sant? Så det gult og svart overalt. Gult og svart overalt, og vi har faktisk finnet litt sort og hvitt, men det var en ball, så det kanskje naturlig, det hadde kanskje ikke noe mål å gjøre. Jeg lurer på om vi skal vise et klipp fra tidligere i dag, hvor vi har vært og snakket med Odd-supportere som har vært ute og kjørt buss fra Grenland til Dortmund. Se på dette. Vel fremme i Dortmund, men det har vært ganske mange timer på reisefot. Ja, det helt sikkert. Vi startet i går ettermiddag, og så var vi fremme, klokka var 10 da. Masse veiarbeid, forsinkelser. Men vi har hatt en veldig bra tur da, det har vi. Kjempetur, hatt det gøy. Vi hadde skikkelig gøy på ferie, og vi håper også at det skal bli gøy hjem. For dere kom hit ned til Dortmund, satte dere på Markstadt og koset dere og venter nå på kampen. Hvordan ser du på den? Nei, vi har vel egentlig ikke noen forventninger til kampen, annet enn at vi skal være med og se, og vi skal heie, og vi kommer til å kose oss. Hvor mange supportere har vært med på busstur fra Skien? 95. 95 stykker har vært med. De er trøtte nå, sannsynligvis. Ble det noe søvn på bussen? Nei, det var svært lite. Mange av de ligger og sover nå, det vet jeg, men vår harde kjerne, vi holder liv ennå. Etter kampen, når er avreise hjem til Norge? Det er direkte etter kamp, så vi får en lang hjemtur, men sånn det å kjøre buss. Det er bare fordi hardast da, de har det, er ikke det? Ja, stort sett så er det det, vet du. Men det vi har med stadig nye fjes på turene, men det også veldig mange gamle med da, på den turen her sånn. Så et spørsmål, er det noe liv i disse ådrene nå? Kan du kanskje klare å fyre de opp, eller? Nå skal vi se hva guttene bak her sier for noe, hvis vi ser litt på de. Slipper å slå den ut. Ja, da var vi på den igjen. Du, vi tenkte vi skulle gå litt behind the scenes her også med en liten kuriositet. Vi fikk et brev i går fra medieansvarlig i Odd, Bjørn Hokstad, som kunne overbringe den der. Bare for å illustrere hvordan dette gjøres i Dortmund. Oppi her, så nå har jeg tatt litt ut av det her, men oppi her så ligger det faktisk 5 billetter som til akkrediteringen, og de ser altså sånn ut. Det her, sånn er det jo ingen andre steder, i hvert fall jeg. Har vi mistet bildet her nå? Ja. Skal vi se. Vi gikk i svarte litt grann her. Der har vi bildet tilbake. Det noe med strømmen her. Jeg har ikke vært noen andre steder hvor ting har vært så proft, men bare se på dette her. Dette billettene til pressetribunnen. Du kan ikke kopiere opp disse her med en sånn liten sånn... Det ser nesten ut som en pengeseddel, for å si det sånn. Det klart. Jeg går ut ifra at her nede så blir det dyrt hvis folk skal begynne å kopiere og jukse seg inn på kamper, så vi tar nok en del sikkerhets- eller forholdsregler enn det vi er vant til. Men... det forteller jo bare igjen av hvor vi er igjen. Altså, vi er midt
I Mekka fotball-Europa omtrent. Altså Dortmund en av de store klubbene. Her vi. Det vår billett. Den skal vi ha med hjem igjen. Vi trenger ikke å prøve å ta den I døra en gang. Den skal på veggen hvis jeg får lov til å henge der da, vel å merke. Det noen andre som bestemmer det. Fortell jo litt om hvor stort dette da. Altså jeg vet ikke om dere har lyst til å tippe hvor mange drakter de selger I løpet av en sesong. Ja... Fryktelig dårlig gjort av deg å komme med sånne spørsmål på slutten. Jeg tipper du vet svaret da. Ja, jeg vet det. Det derfor jeg spør dere. 6 millioner. Nei, det nok 6 ganger så mye. De selger 1 million drakter I året. Og jeg mente I Dortmund bare, ja, altså. Ja, det bare I Dortmund, ja. Nei, det kjempeforhold, og det ikke noe som blir overlatt tilfeldigheten her. Det merket vi bare når vi skulle på trening I går. Så det var en del folk som var på utsida, og... Det var bra med vakthold også. Ja, det var ikke bare å spasere inn der, sånn som det på folken. Nei, du kunne ikke bare spasere inn. Og her I supporterbutikken på kampdag, så I hvert fall blitt meg fortalt at de omsetter for ca. 200 000 euro, hvilket ja, med dagens kurs 1,8-1,9 millioner kroner. Ja, det forteller jo bare hvor vanvittig stort det Altså, det 1000 mennesker innom. Altså, det rekker nok 2 etasjer selvfølgelig I det varehuset her, men 1000 mennesker innom en supportersnapp samtidig. Ja, Hvor mange steder ser vi 1000 mennesker I butikk hjemme? Nei, det 1000 mennesker her inne nå, det jeg skråsikker på. Fordi da jeg skulle på toalett I sted, så måtte jeg gå slalom gjennom masse kø. Vi ser Erik prøver å... Har vi løst kamera her og ser, det tett I tett med folk som skal ha billetter og andre ting. Dette for så vidt ikke akkurat supporterbutikken vi ser her, den ligger... til venstre for det bildet, det en bil for øvrig, de har stilt ut inn I lokalet her. Dette I 2 etasjer og jeg vil si det nesten på størrelse med næringsbygget på Vesttribunen på Odd stadion, hvis vi skal ha noe å sammenligne med. Ja, det det. Det størrelse på det meste, det jo som regel I Tyskland. Det drar seg mot kampstart, og vi skal runde av her etter hvert. Vi holder på til cirka halv. Kampstart halv 9. Skal vi se om det har kommet inn noen laguppstillinger på UEFAs side? Det kan vi gjøre. Det jo alltid morsomt. Nå har vi jo tippet noen ganger, men selvfølgelig uten å vite om det korrekt. Du kan jo prøve å fortelle en vits eller en god historie mens jeg leiter etter... Da har du valgt en særdeles dårlig fyr til å fortelle en vits, det skal jeg love deg. Da vi på common ketchup-nivået. Men det innen sportsjournalistikken de beste historiene dukker opp, det ikke det? Jo, men de skal jo ikke alltid ut da. Men senest om Erik finner lagoppstillingene her, så håper jeg at det har blitt lagt ut. Da var det veldig blankt. Det ser litt blankt ut, ja. Det står I hvert fall noe om hvem som dommer I dag. Det Aranovski fra Ukraina. Jeg vet ikke, det har vel kanskje ikke så mye å si. Dere tanker om dommerne så langt, da? Vi har hatt dommere fra Portugal og andre steder I verden. Polen, ja. Det vel ikke alle dommere som like bra med sånn... Ja, sånn det jo rundt omkring, altså. Det mener nok også Dortmund sannsynligvis, og Old får nok ikke noen dommer med seg nede på den stadion her. Det jeg ganske sikker på. Jeg tror ikke, hvis det hadde stått og vippet, det hadde vært en tvilsituasjon innenfor 16 meter til Dortmund, så peker ikke dommeren på straffemerket. Men det bare I håndball, det hjemmedømming når det mye folk. Håndball dessverre lidd av det I mange år, at man har hatt... det har liksom vært 60-40 det. Heldigvis det på vei til å bli redusert, altså man har tatt noen grep innenfor håndball, men fotball dessverre litt sånn det også, storklubbene får mye med seg. To minutter før vi går av, hvordan følelsen, Tom Arne? Hvordan tror du Odd kommer til å gå ut I dag? Nei, jeg tror Odd kommer til å ligge ganske lavt, og så kommer det stikke de gangene de har muligheten, omtrent som de åpnet hjemme på Skagerrak Arena. Jeg tror det smart å ligge lavt mot dette laget. Borussia Dortmund spiller på hjemmebane, kjent med matta, kjent med trøkket. Odd kan bruke litt tid til å vende seg til det. Det tror jeg kanskje de må gjøre. Samme som du tenker, Nisse? Jeg sånn, hva jeg håper og hva jeg tenker, det
to forskjellige ting. Jeg håper at Odd tøffe og går ut I 100 og prøver å sjokkere en gang til. Jeg tenker at de ikke gjør det. Og med disse bevingede ordene så sier vi takk for I dag. Nå skal vi pakke sammen, bære ut alt utstyret gjennom folkehavet her. Kom oss inn på stadion. Kampstart 20:30. Takk for at du fulgte oss her på Varden.no. God kamp.